Hvor mange ganger jeg leste det, vet jeg ikke. Jeg var fanget, bundet på hender og føtter, og hadde sluttet å bruke min sunne fornuft. Jeg glemte at dette var meg, at ord var lagt meg i munnen, at noen hadde tuklet med livet mitt uten å spørre meg. Tja, jeg vedgår at jeg lo og gråt for nesten ingenting, mens jeg skylte i meg ordene til siste dråpe. Skrive og fortelle slik at man glemte hvem man var og hva man drev på med. Ja, det kunne han, grønnskålingen. Men etterpå våknet jeg fra ordfylla, tvunget til å være meg selv igjen og se meg selv i mitt inntørkede fjes. Bakrusen ga meg en underlig smak i munnen. Det sprengte i hodet, slik at jeg til slutt verken visste ut eller inn. Ja, jeg hadde i sannhet fått vite at jeg ennå levde. For hva hadde den fordømte Hawkins gjort? Han hadde ikke bare hengt meg ut til allmenn beskuelse, gitt meg et dårlig rykte og gjort meg til latter. Han hadde ikke bare satt meg i bur til spott og spe, slik som danskene gjorde med piraten på lange linjekaien for å sette en støkk i alle sjøfolk som skulle ut på slaverusten. Nei. I tillegg har han satt på trykk og etterlatt et fellende vitneutsagn som ville føre rake veien til galgen for en slik som meg. Var ikke Hawkins noe annet enn en usel angiver? Vi som hadde en avtale, han og jeg. Det står jo der i boken hans. Like sant som det ble sagt. Men husk, Jim, sa jeg, like for like, så du må redde Long John fra å dingle i galgen. Og Jim, det står nedskrevet for evig og alltid, svarte at han skulle gjøre hva han kunne. Jeg holdt min del av avtalen, det gjorde jeg, og berget det ynkelige livet hans. Han brøt sin del. Er det takken? Og slikt skal kalles hederlige mennesker. Men så lett er det likevel ikke å få has på John Silver, så sant jeg bærer hans navn. Seile til Bristol og ta tilbake det livet som jeg berget, det kan jeg ikke. Og ikke ville det tjene noen hensikt å få ham til å tie heller. Vitneutsagnet er avlagt, protokollført for all fremtid. Slik er det. Men siste ordet er aldri sagt. Det har jeg i alle fall forstått nå. Jeg som trodde at jeg hadde sagt punktum både for det ene og det andre. Er det noe man aldri skal ta på forskudd, så er det sin egen slutt. Spesielt ikke min. Jim Hawkins hadde øynene med seg, den saken er klar. Men det hadde faen ta med John Silver også. Han var ikke redd noen, ikke han. Og han var modig som en løve. Det er sant. Akkurat som Jim Hawkins skrev det. Han var bare redd galgen. Sant og visst. Slik som det står. Han hadde sin måte å snakke med hver og en på. Og å gjøre hver og en spesiell tjeneste. Så sant som det er sagt. Han var ingen vanlig kar. Det er også rett og riktig. Han hadde gått på skole og kunne snakke som en bok, hvis han var i det humøret. Han hadde manerer, uopptvistelig det også. En gentleman hvis han ville, og enestående blant sine, så rett alt sammen. En underlig skrue var han, i den verden som var hans. Det er det heller ingenting å innvende mot. Alt dette er som det skal være, og Hawkins farer ikke med løgn der. Men glem ikke at det også er sant som ammen i kirka at den som var John Silvers kamerat og som svek ham, ikke gjorde det i samme verden som gamle John. Og husk at det ikke fantes en mann som hadde satt seg opp imot ham og siden fikk et rolig øyeblikk i sitt liv. Skulle jeg være dårligere til kar enn ham, Jim? Kjære Jim Hawkins, jeg vet ikke om dette brevet noen gang kommer til å nå deg. Derimot er jeg ganske sikker på at du ikke trenger å gjøre deg den umak med å skrive et svar,
siden du ikke kan sende det rett til helvete, der jeg vil komme til å befinne meg, hvis det finnes. På det tidspunkt du muligens leser dette, og har funnet ut hvor i verden jeg tilbringer mine siste dager, er jeg i alle fall død. Skjønt, nå ljuger jeg litt, selvfølgelig, som jeg alltid har gjort, når det tjente meg best. Sant å si har ikke dagene mine vært særlig lystige den siste tiden. Og det er din feil, Jim, bare så du vet det. Ikke bare din, det innrømmer jeg. For når det gjelder min sinnsro, har jeg også selv en del å stå til ansvar for. Men hvordan kunne du henge meg ut i ord som du gjorde? Det spør jeg deg om. Skjønte du ikke at beretningen er et vitnesbyrd som kan lede strake veien til galgen for en slik en som meg? Jeg har reddet livet ditt. Har du glemt det? Og du lovet å gjøre hva du kunne for å redde mitt. Og så dette. Kan det ha vært hensikten din? Ikke bare å sette meg i gapestokk, men simpelthen å få meg hengt. Men nei, det vil jeg helst ikke tro. Jeg trodde det først. Det legger jeg ikke skjul på, da jeg fikk boken din i hendene. Men nå har jeg fundert litt og tenkt etter. Du var på mange måter en hedersmann, og stilte opp for å forsvare meg. Ikke bare, vil jeg påstå, fordi jeg reddet livet ditt. Nei, Jim, du likte meg også for den jeg var. Det skinner jo tross alt igjennom i boken din, gjør det ikke? Selv om du samtidig var livredd meg. Men hvem var ikke det? Du er i godt selskap. Ja, du hørte det jo selv. Til og med Flint ble usikker i stemmen når jeg tok i. Du likte meg, altså. Det vedde jeg hodet mitt på, selv om det ikke er så verdifullt som det en gang var, i hvert fall ikke for meg. Hvordan kan det da ha seg, min venn, at du så tankeløst avlegger regnskap for hele verden om at jeg kanskje lever og trives med min negresse og min papegøye, og at det slett ikke er sikkert at jeg har fått min straff her på jorden? Jeg krever ikke at du forstår det jeg selv har begynt å ane, at ingenting ville vært større synd enn å la John Silver dø i galgen. Menneskeheten, Jim, trenger en John Silver som ikke er lik noen andre. Uten at det er satt en pris på hodet mitt, er det ingen som kan vite hva det er verdt å være i livet. Ja, Jim, så stor på det er jeg blitt på mine gamle dager, selv om jeg vel aldri har hatt beskjedenhet som mitt adelsmerke, at jeg i fullt alvor mener at verden ville lide et følbart tap om jeg ble hengt som en simpel banditt, slik at livet mitt ville gå i glemmeboken. For slik er det innrettet. Slike som jeg blir ikke hengt for å få sin straff eller for å avskrekke andre, men for at det skal glemmes at de i det hele tatt hadde et liv som var like verdt å leve som mange andres. Ja, om slike som jeg gjøres til menneskehetens fiender, dømmes til døden og henges, så er det for at dere andre ikke skal vite hva som var vondt og hva som var godt her i verden. Du hører, Jim, at jeg har gjort meg noen tanker her på slutten. Man har jo heller ikke så mye annet å ta seg til når man står med det ene beinet i graven. Gjør særdeles et når man som jeg bare har et bein. Og hva tid som helst kan tippe over, gale veien. Men det ville være for mye forlangt at du skulle forstå. Du er fortsatt en ung mann, og tror, selvsagt med en viss rett, at du har livet foran deg. Hvorfor skulle du måle ditt kommende liv mot en lite beundringsverdig skikkelse som meg, med en pris på hodet mitt? Du påstår at det var Livsey og Trelawney som ba deg nedtegne erindringene dine.
Hvorfor? Spør jeg. Fordi det gikk ufordelaktige rykter om enkelte som ble bedradd eller tatt ved nesen av, en slik som jeg. Fordi John Silver stjal hele forestillingen på folkemunne. Eller var det bare fordi Trelawney, sin vane tro, ville tjene penger på noe som ikke tilhørte ham? Still deg selv de spørsmålene, Jim. Gjør det. For en ting burde du kanskje tenke over. At jeg kunne kommet med rettmessige krav på Flints skatt. Mer enn slike gjerrigknarker som Trelawney. Du fikk selvsagt din del av skatten og er vel en formuende mann nå. Men det skal jeg si deg, Jim, at du er ikke bedre enn noen av Flints gamle mannskap. Du lever av de døde legemene deres, husk det. Når du kjører vognen, pudrer parrykken din, tar frem snus av en gulddåse og oppvartes av damene som det ettertraktede parti du er blitt. Hva er du god for? 10.000 pund, kanskje? Nok til at du ikke trenger å løfte en finger mer i hele ditt liv? Det kan du tro jeg misunner deg. Jeg måtte henge i hele tiden bare for å få noen få år som dagdriver nå på slutten. Jeg hadde ikke ditt hell. Vær forsiktig med pengene dine. Kjøpe deg fri, Jim. Det er de eneste penger duger til. Ja, du merker at jeg ikke er meg selv som før når alt var fart og flukt. Og jeg heiste mine toppseil i alt unntatt full storm. Det fikk bære eller briste. Jeg led mange skibrudd, men klarte meg alltid. Ingen skal komme her og si at jeg ikke gjorde det jeg kunne, eller at jeg ikke fikk et liv som var meg verdig. Det er det viktige, at jeg ikke har vært en lurendreier i det hele tatt. Jeg utga meg ikke for å være noen annen enn den jeg er, mens de andre utga seg for både det ene og det andre. Men jeg var akkurat som meg selv. Hvorfor du, derimot, løy om årstall til ingen nytte, det begriper jeg ikke. Hver eneste sjøulk i Bristol visste selvsagt når Hispaniola dro ut og kom tilbake. Kartet er ikke originalen, det heller. Skulle Flint ha gitt det til Bones i 1754, slik det står angitt? Da måtte jo Flint i så fall ha overlevd i 30 år. Nei, det får du prøve å lure andre med. Flint var pokker til kar, det er sant, og av seigt virke var han. Men han seilte bare i 8 år. Hvor av de siste 3 med undertegnede? Ja, og det er jo fint. Ikke sant? På den andre side må jeg tilstå at du tok meg på kornet iblant, som da jeg sammen med deg fulgte de andre opp til stedet der Flint hadde gravd ned skatten sin. Ja, du hadde øynene med deg, det har jeg nå alltid ment. Du skjønte at jeg hadde et bein i hver leir til det siste, og at mitt æresord ikke hadde vært en sur sild hvis vi tross alt hadde funnet skatten. Det du ikke skjønte, men så var det jo også bare en gutt, var at jeg brydde meg like lite om piratene som om dere andre. Du gjorde meg til en værhane, Jim, men ingen var så standhaftig og prinsippfast som jeg. Skatten og John Silver først, galgen sist. Det var mine bud, og dem skal jeg love at jeg overholdt strengt. Men jeg er ikke smålig, og kan slå en strek over slikt. Du ristet jo liv i det gamle like, selv om det ikke var hele sannheten. Dessuten, men hvordan skulle du vite det, har jeg selv holdt på med å skrive ned livet mitt som det var, sannheten. Merk deg mine ord. Ikke noe fantasifoster. Jeg vet ikke hvorfor. Innbilte meg visst at det var for å holde meg ved mine fulle 5, til døden tar meg. Det var jo dumt, for er det noe man skal holde seg fra, for sine fulle 5s skyld,
så er det skriverier. Nå tror du vel at jeg ville stille meg opp og holde tale til mitt eget forsvar, eller hevde at du ikke er et troverdig vittne? Hva skulle jeg tjene på det? Jeg er ikke dummere enn at jeg skjønner hva som normalt regnes som ondt og godt i denne verden, og på hvilken side jeg selv hører hjemme. Men ondt og godt er bare menneskepåfunn, akkurat som rett og galt. Hvorfor skulle jeg bry meg om det? Jeg som ifølge det samme har forspilt min rett til å leve. Jo, jeg vet nok hva du tenker. Jeg kunne jo bare fortsatt å drive vertshuset mitt, Spyglass, i Bryssel, og holdt meg der, vært en rettskaffen kjøpmann, hvis slike finnes. Men det skal du vite, at når jeg ventet tilbake til Bryssel, så var det bare for å få tak i Billy Bones og Flints kart. Og det jeg gjorde, gjorde jeg med livet som innsats. Bones rømte fra valgplassen, den jævelen, da Flint døde. Det var hans hevn for at vi andre behandlet ham etter fortjeneste. Ja, du vet jo hvordan han var. Stor i kjeften, men gjerrig, feig og smålig. Han innbildte seg visst at han for egen regning skulle utruste et fartøy og legge beslag på skatten, som om han kunne være i stand til det. Rom var det eneste som sto i hodet på ham, og til den var det god plass. Det lille han hadde i knollen fra fødselen av, hadde han tatt livet av for lenge siden med de mengder med brennvin han hadde helt ned i den tørste halsen sin. Men aldri så galt at det ikke er godt for noe, sies det jo. Bones mistet hjernen, men fikk kartet i stedet. For hvem andre var det som holdt Flint med selskap da han drakk seg ihjel i savanna, om ikke Billy Bones? Hadde Flint vært ved sine fulle fem, om han nå noensinne var det, så hadde han ikke gitt fra seg kartet til en slik ynkelig fyr som Bones. Flint fikk sin straff, for så snart Bones hadde lagt beslag på kartet, gikk han og lot Flint dø i sitt eget romsby. Det var Darby McGraw som fant han. McGraw ble urolig da Flint ikke skrek og kjeftet som vanlig etter rasjonen sin. En flaske for hvert glass som slo. Jeg husker det som om det var i går. For en oppstandelse det ble. Ja, du tror vel ikke dine egne ører, Jim, men det fantes de som gråt sine modige tårer. Det var vel ikke på grunn av sorg i vanlig forstand. De bare mistet motet. Hele livet hadde de levd uten å se lenger enn til horisonten. Av det som lå akterut hadde de glemt det meste, og ville i alle fall ikke vite av det. Forover var det tomt som i graven. Nå når Flint var død, skulle de plutselig tenke selv, fatte beslutninger og stikke ut en kurs i livets virvarer. Det var som om de hadde fått høydeskrekk og bakk i seilene hele bunten. Til og med jeg var grepet. Uten Flint var alt slutt. Han var den siste av de store, og dessuten den eneste som hadde kommet seg unna med liv i behold. Helt til han selv gjorde ende på elendigheten sin. Uten ham var vi fortapte. Han var fryktet, ja, til og med hatet ombord, men han var uslåelig på sitt felt. Han hadde tatt seg friheter på mannskapets bekostning, holdt seg med kvinner ombord mot alle regler, gravd ned en stor del av vårt felles utbytte for at ingen skulle trekke seg ut i et svagt øyeblikk. Han hadde slått ihjel et dusin eller flere av mannskapet fordi de var feige. Men Flint var Flint. En ypperlig kaptein i strid. Tok vare på sitt eget, mitt og andres skinn. Og han var en seiler av Guds nåde. Selv om vi hadde mange prima sjøfolk ombord, var det ingen som kom i nærheten av ham
når det gjaldt å føre og manøvrere et fartøy når det gikk hett for seg. Så gikk det vel en dag eller to til med flint på lideparad og æresvakt med rombløyte, helt til jeg som den første kom til å tenke på Flints kart. Vi rotet gjennom klærne hans fra topp til tå, uten resultat. Vi snudde opp ned på den lille kahytten hans, ja, på hele Walrus, uten å finne den minste lille tegning fra hans hånd. Først da var det noen Hans, tror jeg, som spurte etter Billy Bones, som den siste tiden hadde fyllet sammen med Flint. Og da oppdaget vi at nevnte Bones hadde tatt beina på nakken, og at skipsbåten var borte. Karene skrek av sinne. Det ble sverget nye eder om at vi ikke skulle skille lag før Billy Bones var død, kartet gjenfunnet og skatten berget. Jeg ble valgt til en slags kaptein for en del av besetningen. Ja, du vet for hvem. Flint ble kastet over bord, uten dykkedarer, nå da livsbot hadde vendt tilbake. Under min overvåkning som kvartermester ble bytte delt likt. Vi bygde fire mindre båter av treverket fra Walrus, og så brente vi det som var igjen av henne. Til slutt hadde vi en fest som få har sett maken til, der vi gjorde slutt på alle drikkevarer og all mat som det ikke var plass til i de mindre båtene. Det sto på i en uke. Og jeg har sjelden sett en så sørgelig og avskyelig stygg forsamling lykkejegere som de bleke og gustne menn som støtte fra land i båtene sine og satte kursen mot hver sin kant uten å kaste et blikk tilbake. Ja, der har du historien, Jim. Slik var det når de siste av piratene og de verste av dem alle gikk i graven til alle pengestinne handelshus store glede. Hvor ble de tre andre båtene med 30 mann i hver, vet jeg ikke. Noen ble vel fakket og hengt, andre drakk seg vel ihjel, eller endte sine dager som lutfattige tiggere. Det vanlige, altså. Men slik var det ikke med dem som sto under min kommando, det kan jeg love. Vi fant sporet efter Bones, og fikk vite at han hadde vendt tilbake til England. Ja, det er svaret, Jim, på hvorfor du møtte meg i Bristol. Jeg var ikke kommet tilbake for å leve et hederlig liv, som det heter. Hvordan skulle det være mulig med en historie som min? Jeg kom tilbake utelukkende for mine blodpengers skyld, husk det. Jeg kom tilbake til Bristol i stadig fare for liv og helse. Det lille jeg hadde igjen. Tenk over det. For det vil jeg også gjerne si deg før jeg glemmer det. At for en som kalles menneskehetens fiende av kong og parlament, eller terrorista av papistene, for en slik finnes det ingen vei tilbake. Det finnes bare to veier, om man vil leve som et menneske til man dør. Den ene er å holde kursen. Den andre er å bli hengt. Ingen andre veier er åpne. Hvis man da ikke vil smyge seg omkring resten av sine dager og bestandig frykte for livet sitt uten å våge å stole på et eneste menneske. Amnesti, sier du kanskje? Det finnes lykkejegere som har tatt imot amnesti. Ja, sier jeg. Men hvordan er livet deres blitt etter det? Hans majestet kan kanskje gi amnesti og benåde, men gjør vanlige folk det? Eller de som er stinne av penger? Ja, Jim, jeg skriver altså livet mitt, slik det gikk til. Sannheten, Jim, ikke noe annet. Skuffer de deg? Sikkert, svarer jeg på dine vegne, for du vet like godt som andre at jeg så gjennom fingrene med det meste som hadde med sannhet å gjøre. For meg var troverdighet alt. Det var takket være den at jeg kom med noen vei her i verden. Dette siste året, godt og vel eller knapt det,
for man holder ikke så nøye rede på tiden i min alder. Har jeg med andre ord sittet på baken, skrevet svart på hvitt, og prøvd å få litt orden i det livet som synes å ha vært mitt. Du kan tro at det har vært et drygt dagsverk, og ikke noe for latsabber og dagdrivere. Men det vet jo du allerede, du som har skrevet fortellingen om Skattøya. Nå undrer du deg nok over hvorfor jeg henvender meg til deg på denne måten. Saken er den at jeg har oppdaget at det er ensomt å skrive, ensommere enn å leve. Og da vet jeg hva jeg snakker om. Altså skriver jeg til deg, og det får du bare finne deg i. For øvrig er du ikke den første som får denne æren. Kan du tenke deg, Jim, at jeg har fortalt om halve livet mitt til forfatteren Defoe? Du tror sikkert jeg er gal, død og begravet som han er, men noen måtte jeg jo ha. Jeg burde ha tenkt på deg. Du lever og har helsen, håper jeg, og kan lese. Jeg har altså bestemt meg for å skrive til deg, til sevjen tørker ut og kilden er tom. Det burde i hvert fall interessere deg, for det som gjenstår av livet mitt er tiden med Flint. Ja, bortsett fra det du kalte Skattøya, selvsagt. Du gjorde meg i hvert fall den tjenesten at jeg slipper å minnes og fortelle om alt det som mislyktes deg på grunn av at jeg likte en guttevalp som deg. Det må ha vært i det herrens år 1723 at jeg igjen gikk i land i Port Royal på Jamaica, etter at jeg med Defoes hjelp hadde fått min nye viden om hvor en slik som jeg sto her i verden. Jeg var sammen med Israel Hans, som ikke var den letteste å spille på lag med. Han begynte å drikke som et svin så snart vi hadde lagt Gravesend bak oss, og det fortsatte han som kjent med til sin død. Han var en stygg faen, denne Hans. Og det var øyeblikk da jeg hadde ønsket at Svartskjegg hadde siktet litt høyere. Ingen skal i hvert fall bebreide deg, Jim, for at du fikk inn en treffer på ham til slutt. Nå hører jeg deg selvfølgelig spørre din gamle skipskamerat Silver, hvorfor han i det hele tatt slepte rundt på et sånt avskum som Hans. Ja, det skal jeg fortelle deg. På denne tiden var lykkejegernes dager talte. De fleste var steindøde, og resten var et skuddpremie på. Spanjolene seilte sine rikdommer i konvoier på flere hundre fartøyer, og lykkejegerne var tross alt ikke selvmordere, selv om de ikke var så nøye på om de levde eller døde. Dessuten hadde guvernørene på øyene fått andeler i den regulære handelen. Tidligere utstedte de kaperbrev, fikk prosent på utbytte av våre reid, eide horehus og vertshus, og talte lykkejegernes sak mot kong og parlament. Men da gevinstene sank, ble det mer lønnsomt å satse på vanlig handel, og dermed fikk slike som oss fiender som var langt verre enn orlogsfartøy og kanoner. Husk det, Jim, at verre fiende enn det de kaller minkende fortjeneste og dårlige prosenter, det finner man ikke. Å slåss mot det er som å pisse i motvind. Det er umulig å holde seg ren, og så stinker man etterpå. Så mye hadde jeg altså forstått, at det ikke ble noen lett sak å samle et mannskap og finne en kaptein som var rede til å prøve lykken mot resten av verden, mot alle odds. Slike som Hans, uten skrupler og frykt, var nødvendige om jeg en dag skulle klare å kjøpe meg fri. 900 pund hadde jeg lagt til side etter England. Ja, det var ikke verst, og de var plassert på et sikkert sted, hos en gullsmed i London, som skikken var, slik at jeg kunne veksle mot rede penger mange steder på jorden. Men det var ikke nok til å få være i fred. Det trengtes minst 300 pund i år på den tiden for å kjøpe rentepapir, slik at man kunne leve som en gentleman uten å løfte en finger, hvis man nå orket et slikt liv. Ingen skal tro at John Silver seilte ut med Flint for sin fornøyelses skyld og av mangel på noe bedre, som de fleste andre. Flint var imidlertid ikke så lett å få tak i. Ja, på den tiden hadde han ikke engang et navn.
Jeg fikk høre at en pirat herjet som i gode gamle dager i Antillene. Men ingen visste hvem han var eller hvor han kom fra. Ja, til å begynne med var det ikke engang sikkert at det var snakk om en pirat. Det virket som om fartøyer bare forsvant ut i det tomme intet, uten at det var mulig å legge skylden på vær og vind. Men så ble det funnet et mannskap fra en amerikansk brigg som var blitt angrepet av noe som virkelig var en lys levende pirat. Men ingen av mannskapet hadde sett ham eller fått høre navnet hans. Så snart de selv hadde strøket flagg, ble de stilt opp i en lang rekke med ryggen til piratene. Flere falt på kne og ba om nåde i Guds navn. Noen ble kastet over bord, mens de andre fikk bind for øynene, ble jaget ned under dekk og ble satt i land på en øy med proviant, våpen og det de trengte for å overleve. To måneder senere gjentok historien seg, med den forskjellen at alle offiserene var blitt et hode kortere, fordi de hadde beordret motstand og risikert livet til fredelige sjømenn, som det ble sagt. Deretter kom det note fra spanjolene om at en ny pirat hadde tatt og brent tre av fartøyene deres uten å spare livet til noen, unntatt slavene som var ombord. Så mye var altså klart. Det var minst én pirat i disse farvannene. Dertil var det et klokt og snarrådig fartøy, bemannet med folk som passet godt på sine egne liv, om ikke på andres. Men for vanlige folk og myndigheter ble den ukjente piraten et spøkelse, fryktinngytende, men likevel litt uvirkelig, som Gud og Satan, eller den hellige ånd og englene, skjønt uten prester som kunne hisse opp folks skrøner og snakk. Men hvordan, spurte jeg meg selv, skulle jeg få et spøkelse og en skyggefigur som denne piraten i tale? Jeg kjøpte en gammel holk til overpris. Jeg krevde spesielt at kjøpet skulle være hemmelig, siden jeg ikke hadde tenkt å frakte verdifull last og var redd for at piratene skulle få kjennskap til det. Nyheten spredte seg selvsagt som ild i tørt gress, slik som jeg hadde regnet med. Det gikk så fort at Hans, som jeg ikke hadde sagt et ord til om saken, allerede neste dag kom til meg og spurte om det var sant, som han hadde hørt, at jeg hadde kjøpt et fartøy. «Hvem faen har fortalt deg det?» spurte jeg, opprørt. «Ta det rolig», sa Hans. «Det er bare jeg som vet om det. Jeg fikk høre det i all fortrolighet og har lovet å holde kjeft. Selv om jeg visste at du ville si det til meg. Du svikter nok ikke gamle Hans», tenkte jeg. «Aldri i livet», sa jeg. «Når seilte vi?» spurte Hans. «Og hvor hen?» «I morgen.» Hans så forbløffet på meg med de blodsprengte fargeløse øynene sine. «Men mannskap da? Våpen? Kanoner?» «Vi seiler uten.» Hans så ikke ut til å skjønne noe som helst. Han var med andre ord seg selv lik, bortsett fra at han skar en slags skribase. «Vi skal ikke seile som pirater», sa jeg. «Vi skal seile som prise.» Mer kunne jeg ikke gjøre. Før eller senere ville den fryktede navnløse piraten som alltid kom seg unna få høre om meg og forstå at lettere bytte kunne han ikke finne. Men for sikkerhets skyld fikk jeg også spredd at jeg skulle til St. Thomas, hente varer og komme tilbake. «St. Thomas, sier du? Var ikke det uklokt?» «Jo, men jeg resonerte som så at hvem ville vel kjenne meg igjen i min fineste stas, etter å ha sett meg som halvnaken villmann? Det var jo bare svartfrakkene som hadde hatt fordelen av å studere med på nært hold. Dessuten hadde jeg mine egne grunner og hensikter, som jeg ikke sa et knyst om til noen, aller minst til Hans. 10 dager tok det fra Port Royal til Charlotte Amalie, en rask overfart med bare 2 mann ombord. Men Hans var en dyktig sjømann, så snart han hadde sovet rusen ut. Uten rom var han til og med en god kamerat. Han sang, trimmet seilen og tok doble vakter, begeistret som en unge over å være seg selv og til sjøs igjen. Vi så ikke snurten av et seil i løpet av hele overfarten, men ankom uantastet til Charlotte Amalie.
Vi måtte salutere til fortet med muskettene våre, siden vi manglet kanoner. Det hørtes komisk ut, men vi fikk prompte svar med 2 skudd færre enn våre egne, slik skikken var. Etter å ha anklet opp på reden, rodde jeg inn mens Hans gikk vakt ombord. Han skulle vise seg på dekk, titt og ofte i ulike antrekk, slik at folk i land kunne lures til å tro at vi hadde fullt mannskap ombord. Jeg meldte meg for vakthavende offiser i fortet, ble innskrevet i rapportboken under navnet Johnson. Ære være Defoes minne. Jeg ba om audiens hos guvernøren, ble vist inn i mine staselige klær, og ba høflig om tillatelse til å proviantere og komplettere mannskapet mitt. Jeg hadde mistet noen slaver som hadde rømt, sa jeg, og jeg trengte å erstatte dem. Var det mulig? Ja, det kom jo han på, svarte guvernøren. Vi har 7000 svarte på øya akkurat nå, men det rekker ikke langt med den nåværende etterspørselen etter sukker. Plantasjeeierne kjøper hver eneste last som kommer inn til sist mann og kvinne. Men, innskjøtte jeg, men det finnes jo alltid enkelte som ikke duger noe særlig. Dels er de syke, selvsagt, men noen er også ulydige og opprørske og vil ikke lære folkeskikk. Kan de tenke dem, kaptein, for noen år siden fikk vi inn en hel last med slike opprørere. De var blitt oppviglet av en hvit mann, som blitt lagt i jern på slavedekket, mens han ventet på dom for forsøk på mytteri. Vi har aldri vært med på noe lignende. Til å begynne med var de føyelige som lam, og så eksploderte plutselig hele øya. Først hadde vi et lite opprør på prestenes plantasje, men det spredde seg. Vi tenkte at det var et godt tegn at de andre holdt seg i skinnet ved den anledningen, men de jævlene hadde tenkt lenger enn oss, og akkurat da vi trodde at faren var over, og lettet på bevåkningen, brøt helvete løs for alvor. De slo ihjel 100 hvite før det lyktes oss å få bukt med dem. 100 kvinner, menn og barn skar de i biter og hengte dem opp i trær rundt på øya. Hvor mange gikk med på deres side? Spurte jeg forferdet. Ingen, kaptein, sa guvernøren og slo ut med henne. Ikke en eneste en. Hva for noe, sa jeg selvfølgelig. Hvordan er det mulig? Ja, det vet ingen med sikkerhet, rettet guvernøren seg selv. Da vi dro ut for å slå ned opprøret, var alt rolig som i en andedam igjen. Noen hadde flyktet opp i fjellene, og det var de som var skyldige, påstod de andre. Vi tok 5, torturerte dem og slo dem ihjel, uten at de hadde sagt et ord. Vi har aldri vært med på noe lignende. Hva har det med den slavelasten å gjøre, spurte jeg. Alle de hvite som ble slått ihjel hadde kjøpt slaver fra den lasten. Å, sa jeg syrlig, nå vil de prakke på meg oppviglere og opprørere, er det det de vil? Ikke ta det slik, kaptein. Jeg vil bare være oppriktig mot dem. I prinsippet er det ingen slaver til salgs på St. Thomas. Men etter opprøret har vi stadig hatt et par stykker fra det der fartøyet bak lås og slå. Samtidig er vi nødt til å gi erstatning til de plantasjeeierne som må unnvære slavene sine. Det blir dyrt i lengden. Det ville være bedre om vi kunne selge dem videre og spre dem på den måten. Skjønner de nå? Vi vet ikke om det er oppvigler eller ikke. Det er bare en sikkerhetsforanstaltning vi har vedtatt. Det verste av alt er at plantasjeeierne trenger hver eneste en, og de er sterke og friske alle sammen. Hvis ikke plantasjeeierne fremdeles hadde vært vettskremte, ville de aldri ha sluppet dem fra seg. Vil de ikke ta en titt på dem? Guvernøren var nesten bønnfallende i stemmen. Det kan vel ikke skade, sa jeg motvillig. Men jeg vil gjerne inspisere dem under 4 øyne. Min erfaring er at de ofte forstiller seg og legger seg til alle slags manerer hvis det er vokter og øvrighetspersoner i nærheten. Ja, visst, sa guvernøren uten å være det minste forbauset. Og den hvite mannen, spurte jeg, liksom av allmenn interesse. Han som oppviglet dem, fikk dere tak i ham? John Silver.
freste guvernøren med en brå avsky og vrede. Nei, den jævelen flyktet etter å ha slått ihjel to prester. Han drepte to av kirkens menn med velberådd hu, på tross av at de hadde tatt imot ham som kontraktarbeider, og det var en gunst, for ellers ville han sikkert ha blitt hengt. Og det skal jeg si dem, kaptein, at om jeg noensinne fikk tak i ham, så skulle jeg kvele ham med mine egne hender. For sikkerhets skyld sa jeg ingenting. Guvernøren roet seg ned, viste meg cellene, forklarte situasjonen for to soldater som sto på vakt, og slapp meg inn. Det tok en stund før jeg vendte meg til halvmørket og stanken. Da jeg begynte å skimte noe, oppdaget jeg et dusin svarte kropper sammenrullet langs den ene veggen, så langt bort som mulig fra en tønne, fylt med piss og dritt på motsatt side. Ingen let på seg da døren ble åpnet, og jeg trådte inn. De kunne vært døde alle sammen, men så la jeg merke til at flere øyne iakttok meg i halvmørket. «Ok», sa jeg med samme stemme og klang som jeg en gang hadde benyttet meg på Sorgenfri. «Er en eneste jævel her som skjønner hva jeg sier?» «Jeg skal love at det ble liv og røre.» «Lik en katt», sto Jack, hverken mer eller mindre, og stirret meg rett inn i ansiktet. «John», sa han, men lavt som den kloke mann han var. «John Silver, i egen høye person.» «Fange?» undret Jack. «Nei», svarte jeg og lo. «Tvert imot, jeg er fri som fuglen, og per kasse. Jeg er kommet for å kjøpe deg fri, hvis du vil.» «Hvis du vil», gjentok han. Men i neste øyeblikk merket jeg at han tvilte. «De andre her er Sakalava, jeg kan ikke reise fra dem.» Jeg tenkte meg litt om. Jeg hadde jo penger til å kjøpe dem alle sammen. Men hva skulle jeg med dem? En hel livvakt? På den andre side, tenkte jeg også, var det slett ikke sikkert at jeg fikk sjansen til å slå meg sammen med den ukjente piraten. Det kunne like gjerne bli at jeg var nødt til å seile for egen regning. «Flott», sa jeg. «Jeg kjøper hele bunten, hvis du går god for dem.» Jack lyste opp og ga meg sitt vennlige knyttneveslag i magen. Han hadde fremdeles ikke lært seg at hvite bare dunker hverandre i ryggen ved slike anledninger. «Husker du kvinnen?» spurte jeg så. «Hun som bet av Butterworths manndom.» Jack smilte om mulig enda bredere. «Hun er her også», sa han, «i en celle her ved siden av. De er reddere for henne enn for noen av oss andre.» «Er det din kvinne?» spurte jeg ved en plutselig innskyldelse. «Hun tilhører ingen», sa Jack med stolthet i stemmen. «Hun er sin egen. Hun er halvt Akvambo. De er som Sakalava. De bøyer seg aldri for noen.» «Fint», sa jeg. «Da kjøper jeg henne fri også.» Jack dunket meg i magen en gang til med et bredt flir. «Jeg går nå», sa jeg til Jack. «I dag eller i morgen vil dere bli ført ut til skipet under bevåkning. Forklar for de andre at jeg personlig hugger hodet av dem hvis de med en mine viser at de vet hvem jeg er. Og si til dem, hvis de ikke allerede har skjønt det, at de er frie menn så snart de har satt sin fot på fartøyet mitt. Jeg er ikke noen slavehandler.» Jeg banket på døren, ble sluppet ut, og ba om å få se kvinnen som var den eneste i sitt slag. Jeg var ikke like høy i hatten da neste jerndør slo igjen bak meg, og enda mindre da det gikk opp for meg at kvinnen, som jeg kalte Dolores i mangel av noe bedre, var alene i cellen sin. Hun sto midt i cellen, som om hun hadde stått slik siden hun ble plassert der, fastnaglet i gulvet med ryggen mot meg. Hun snudde seg ikke ved lyden av skrittene mine, så jeg ble nødt til å gå rundt henne.
Hun så ut slik som jeg husket henne, holdmodig, uberørt og innestengt i sin egen verden. Men da vi sto der, ble jeg ganske sikker på at hun hadde slått opp gluggene på gløtt. Ja, jeg var sikker på at hun husket meg og kjente meg igjen. «Forstår du engelsk?» spurte jeg forsiktig. Hun nikket, men sa ingenting. «Du vet hvem jeg er», sa jeg. «John Silver, den hvite slaven på Sorgen Fri. Jeg er kommet tilbake for å kjøpe Jack fri, sammen med sakalavene hans. Jeg vil gjerne kjøpe deg fri også. Jeg trenger en kvinne som deg. Men jeg vil ikke ha betingelser for å kjøpe deg fri. Jeg river sertifikatet ditt så snart vi har kommet ombord. Hvis du vil være min kvinne, er det veldig bra. Vil du ikke, er det samme. Jeg klarer meg uten, og det gjør vel du selv også, skulle jeg tro. Men hvis du vil at jeg skal kjøpe deg fri, må du si ja nå. Jeg må i det minste høre et ja.» Hun så overbærende på meg, men så fikk jeg øye på tennene hennes i det hun skilte leppene og slapp fram en klingende latter. Noe lignende hadde jeg aldri hørt før. Det lød så eiendommelig rent. «Ja», sa hun så, klart og tydelig. Så sa hun ikke mer. Jeg fikk ikke øynene fra de blodfylte leppene hennes og de hvite tennene. Jeg tenkte på hvordan det hadde sett ut da det lukket som Butterworths stive pikk. En kvinne etter min smak, det var helt sikkert, tenkte jeg, og forlot henne der hun sto med ryggen mot døren, som da jeg kom. Jeg gikk tilbake til guvernøren. «Vet du hva?» sa jeg kontant. «Jeg kjøper hele bunten, hvis jeg får dem rimelig. Noen av dem kan jeg sikkert gjøre til gode sjøfolk. Styrmannen min vet hvordan palstyrige villmenn skal tas. De andre kan jeg selge videre. Jeg gjør dem en tjeneste, tenk over det. Det bør trekkes fra i prisen. Hva sier de?» Guvernøren reiste seg. Det så ut som om en stor bør var falt fra hans skuldre. «Til og med kvinnen?» spurte han. «Ja», sa jeg, «til og med kvinnen. For min egen regning, hvis de skjønner hva jeg mener.» «Ja, visst, ja, visst, det skjønner jeg jo», liret han av seg med all mulig velvilje. Men det kunne ses lang vei at det han egentlig tenkte var at akkurat den kvinnen var den siste han selv noensinne kunne tenkt seg. «Og prisen?» spurte jeg forretningsmessig. 70 riksdaler», svarte han. «Det er vel rimelig, da kan de tjene litt hvis de selger videre.» «Greit», sa jeg uten å brute. «Kaptein», sa guvernøren, «får jeg by dem på et glass. De har gjort meg en stor tjeneste. Det skal jeg ikke glemme. De skal alltid være velkommen her på St. Thomas hvis det er noe de trenger.» Han skålte med meg og lovet at slavene mine skulle føres ombord før det ble mørkt. Betalingen kunne vi ordne med den påfølgende dag. Fristelsen til å ta dem ombord og seile uten å betale en riksdaler var selvsagt stor, men i så fall ville de jo ikke bli frikjøpt etter alle kunstens regler. Jeg insisterte altså på å ordne alt papirarbeidet umiddelbart, talte opp summen vi var blitt enige om, og fikk i hånden sertifikatene, som med all mulig tydelighet viste at jeg var eier av 13 slaver, hvorav 12 mannlige slaver, og en kvinnelig slave av en sjelden type. Jeg dro ikke ut til fartøyet straks. Først satte jeg meg på et vertshus og tok meg et glass Kill Devil. Drepe djevelen, ja. Det var det den var til for. For det hadde vært et helvetes liv så lenge det stod på. Verten gjorde selvsagt store øyne da jeg, en gentleman, bestilte en slavedrikk, men jeg fikk i hvert fall noe som smakte jævlig. Jeg tenkte på det som hadde vært det mislykkede mytteriet på Sorgenfri, Scudamores forræderi,
Aktivitetene på slavedekket sammen med Jack. Butterworth, forkortede pikk. Skremblen på auksjonsdagen. Slavinnen som ble pisket fordi hun hadde ligget med meg. Presten Holtz, små, ondsinnede øyne. Skuddet mitt som befridde verden for ham. Minner pleide ikke å plage meg, men jeg må tilstå at dette ikke var noe hyggelig å tenke på. Jeg gikk innover øya, og snart skimtet jeg prestenes plantasje mellom trærne. Jeg smøg meg nærmere for å se. Det var som man kunne frykte, hvis man hadde tenkt seg om. Steinkirken sto igjen, og et nytt bolighus var reist. Jeg bante meg vei gjennom krattet til jeg kunne se sukkermarkene. Ingen endring der heller, bare kanskje til det verre, for nå hadde prestene utvidet til det dobbelte, både i antall slaver og i ryddet jord. Og dessuten hadde de ansatt Bombas og en hvit oppsynsmann. Dette var altså det eneste jeg hadde oppnådd. Prestene stolte ikke lenger på at guden deres ga dem styrke nok til å håndtere slavene sine selv. Og hva var gevinsten ved det? At de hadde lært seg en lekse og ikke var fullt så dumme i hodet som før. Jeg gikk tilbake til Charlotte Amalie og rodde ut til båten, der Hans brisket seg i de nye klærne sine. Hans var som de fleste andre lykkejegere henrykt som et barn over å kunne stases opp med kalvekryss, hattefjær, messingknapper og hva de nå kunne få til. De ville gjerne være som påfugler om de hadde muligheten til det. Men samme hvordan man snudde og ventet på det, så de helt jævlig ut. Hans var ikke noe unntak, men han hadde også utseende for øvrig imot seg. Hans, sa jeg, du kan slutte med maskeraden. Vi trenger ikke dette spillet lenger, for i kveld blir vi flere. Jeg har skaffet 12 mann til. Hans plystret meget sigende. Har du vervet folk i dette hullet? Spurte han. Hva faen brenner meg ikke verst i disse tider? Hvem har de selv med før? Taylor? Roberts? Kidd? Noen av de store? Ingen av dem. De er landkrabber, hele gjengen. Landkrabber? Fnøs han foraktelig. Og det skal innrømmes at han kunne gjøre det med en viss rett, for det fantes ingen lykkejegere med respekt for seg selv som mønstret på landkrabber hvis det kunne unngås. Samme hvilke anbefalinger de hadde, de kunne ha vært tyver, røver eller verre, uten at det gjorde noen forskjell. Det var lettere å gjøre sjøfolk til pirater enn å gjøre landkrabber til sjøfolk. Men om Hans murret over dette, var det ingenting mot reaksjonen hans da han så den båtlasten med mannskap som ble rodd ut til oss, under tilbørlig bevåkning. Plantasje, niggere, spyttet og freste han. Og i helvete er det som har stukket deg, John. Hva faen skal vi med de der ombord? De har jo aldri sett et skip før. Visst har de det, sa jeg blitt. Slavedekk i 2 måneder, det er ikke å kimse av. De kommer ikke til å spy på deg eller de fine dressene dine ved første og beste vindpust. Det er noen seige rakkere, det garanterer jeg. Jeg var selv med da de ble fraktet over. Hans gjorde store øyne. Det skjedde ikke ofte. Øynene hans var ellers smale som skyteskår. Dessuten, sa jeg, og viftet med sertifikatene fremfor de forskrekede øynene hans, så er de mine, alle sammen. Jeg har kjøpt dem. Hans lo. Dette språket forsto han seg på. Men så fikk pipen en annen lyd da guvernøren Chalup la langsiden til, og man kunne se ansiktene på hver enkelt. En kvinne, utbrøt Hans, som om han hadde sett en klapperslange. Ja, sa jeg. Jeg vet hva du tenker, at kvinner er noe jævla pakk, som bare skaper splid og uvennskap mellom skikkelige menn, og at de gjør det myke i liv og i hodet. Rett eller galt? Rett, gryntet Hans. Kvinner har ingenting å gjøre ombord. Men hvorfor, spør jeg. Har du tenkt på det noen gang?
Det er ikke bra. Det blir bare sjalusi og krangel av det. Og vi har annet å tenke på. Med kvinner i nærheten blir menn ømme og slappe. De kan ikke slåss og holde sammen. Slik er det bare. Men hvorfor, Hans? Jo, det skal jeg si deg. Fordi de aller fleste mannfolk ombord er noen jævla horebukker. De har ikke annet enn fitte i hodet så snart de ser et fruntimmer. Og for å få fitte skaper de seg og gjør seg til, brisker seg som haner, brøler som løver. De er som dyr, Hans, men verre, for dyrene går i hvert fall etter lukten. Faen ta de sveklingene som ikke kan stå på beina bare de ser et skjørt, sier nå jeg. Det er det ene. For det andre er ikke dette noe sjørøverskip. Og her ombord gjør du som jeg sier. Er det forstått? Hans svarte ikke, men stampet furtent omkring, slik hans natur var. Kapten Johnson, ohoi! Hørtes det fra båten. Og snart hadde en av soldatene overlevert 12 brennemerkede slaver og en ditto kvinne. Og alt dette var for øyeblikket min private eiendom. Jeg skrev under på en kvittering om at jeg hadde mottatt varene, og man gjorde honnør for meg og ga meg 20 flasker rom fra guvernørens egen kjeller. Det var tydelig at han ikke visste hva godt han skulle gjøre for meg. Så snart soldaten hadde begynt å klatre ned det ynkelige fallrepet vårt, ga jeg Hans ordre om å lette anker, med de svartes hjelp hvis han trengte det, og sette noen filler. Vi var allerede i siget da båten langs siden støtte fra, for Hans kunne som sagt sine ting. Før vi var utenfor hørevidde, snudde jeg meg. Ja, jeg greide ikke å la være, og ropte: «Hils og takk guvernøren for gaven hans, og si at det er John Silver som takker. John Silver, husk det navnet.» Men det hadde de gjort for lenge siden, for opp kom 2 musketter, kulene vinte forbi hodet mitt, og i neste øyeblikk var vi utenfor skuddhold. Jeg skrattlo. Dette var livet, tenkte jeg. Bare en til lo. Kvinnen Dolores. Ingen andre skjønte hva som var så morsomt med nesten å få seg en kule for pannen. Ikke engang Hans, som ellers hadde truffet spikeren på hodet i selskap med Defoe, da han sa at det ikke var noen vits i å gå i krigen hvis man ikke kunne dø av det. Hele natten seilte vi mot sør. For jeg hadde bedt Hans om å finne en bortgjemt vik bak korallrevet på yttersiden, der ingen ville forstyrre oss. Jeg sto til ros for det meste, mens Hans navigerte, loddet, tok peilinger etter polarstjernen og skrev opp kursen på skifertavlen som han hadde montert før avreisen. Han furtet fortsatt over å måtte ha landkrabber og en kvinne ombord, men han gjorde det han skulle. Jeg for min del var for en gangs skyld skikkelig fornøyd med meg selv og med tingenes tilstand. Det var faktisk ikke så ofte, når alt kommer til alt og sluttregningen er oppgjort, at jeg hadde slik ro i sjelen i løpet av mitt lange liv. Nei, jeg hadde visst vært en urolig satan, det innser jeg nå, fra begynnelse til slutt. Stort sett ikke særlig munter heller, om jeg skal tro på minnene mine. Hvordan kunne Dolores være så rolig og uberørt? Hun ble hos meg, og sto meg bi resten av livet. Men hun snakket så sjelden med meg. Det virket som om hun allerede mente å ha sagt det hun hadde å si på denne siden av graven. Jeg stilte aldri krav til henne, eller smisket med henne for å få henne til å åpne munnen. For hva ville jeg ha vunnet på det? Hun var på sitt vis en kvinne som gjorde fyrer mer kyske enn nonner, enten de ville eller ikke. Jeg husker hvordan det var da jeg brakte henne nyheten om at Scudamore var blitt hengt ved Cape Corso, etter å ha blitt forrådt av negrene på sitt eget fartøy. Dolores slo opp sin klokkeren og perlende latter,
som kunne få hvem som helst til å innbilde seg at livet var verdt å leve. Hun lo denne latteren om og om igjen en hel dag, slo hendene sammen i bare glede, og danset av opprømthet og takknemlighet. At Skuddemor hadde klådd på henne med de klebrige fingrene sine uten hennes tillatelse, det hadde hun aldri glemt. Ja, jeg var vel den eneste som fikk ta på henne med hennes tillatelse. Og ikke engang jeg fikk komme inn i henne, unntatt en eneste gang, den første natten på øya, som et bevis på takknemlighet, vil jeg tro. Deretter måtte jeg nøye meg med å kjele med henne, eller bli kjelt med. Overalt, for den saks skyld. Hun var ikke snerpet og skinnhellig som fint folk, men hun sa at hvis jeg ville ha henne resten av livet, så måtte det være uten avkom. Jeg gikk med på betingelsene hennes, som naturlig var for en slik som meg. Og hvilket barn med fornuften i behold ville forresten ha en slik en som meg til far, om jeg tør spørre. Og John Silvers fortsatte eksistens. Ja, den sørger jeg jo nå selv for å få på plass. Svart på hvitt. Jeg lot altså Dolores få sin vilje uten å mukke. Saftene rant jo av meg med jevne mellomrom, for hennes eller min egen hånd, det som måtte til. Men jeg var vel den eneste i lykkejegernes flokk som holdt meg med fast kvinne i land, hvis man ser bort fra noen av dem som hadde slått seg ned på Madagaskar. Men til gjengjeld hadde de for det meste hele harem. «Du er en underlig faen», pleide George Merry si til meg når jeg hadde lagt frem et synspunkt eller to for rådet, og ordene mine var blitt lov. Det kan man vel skjønne nå, at det ikke var tatt ut av luften. Ikke engang i lykkejegernes bråget og fargerike skare hørte jeg til. Var det derfor Dolores holdt seg til meg? Det har jeg ikke noe svar på. Ja, jeg kjøpte henne fri, men er det alt her i verden for andre enn for meg? Hvorfor begynte hun å like en slik en som meg? Hvorfor fikk jeg aldri vite hva hun tenkte? Hun sto ved min side hele natten på vei bort fra øya St. Thomas, der hun hadde arbeidet på sukkermarkene i 4 år. Men sa noe? Nei, det gjorde hun ikke. Jack og de andre så på dekk, direkte på plankene slik kroppene deres hadde vendt seg til. Hans bannet og svor når han skulle frem og lodde dybden og ble nødt til å se etter hvor han satte føttene. Men han lot dem være i fred. Naken som Gud skapte henne, hvordan nå Gud kunne skape både en slik som henne og en slik som Butterworth på en og samme gang, sto hun ved min side hele natten. Iblant tok hun på meg, som å forsikre seg om at dette var virkelig, og at tiden hennes som slave var over. Vannet var så fullt av morill at havet gnistret som om vi seilte ut i rommet. Natten var så varm at den kraftige passatvinden mellom øyene akkurat svalte oss slik vi trengte. En slik natt kan man leve lenge på, det kan jeg love. Vi anket opp like etter daggry til Dolores perlende latter, den første lyden hun kom med siden St. Thomas. Den vekket de andre og fikk til og med Hans til å dra på smilebåndet før han fikk tenkt seg om. Hans stelte til frokost, flesk, brød, et glass rom fra guvernørens forråd for dem som ville ha. Da alle var mette og glade, tok jeg ordet og sa som sant var at jeg hadde kjøpt dem fri en gang for alle, og så viste jeg dem sertifikatene. «Jeg skulle gjerne revet dem i stykker», sa jeg, «men så enkelt er det ikke å bli fri her i verden. Hvem ville tro på dere hvis dere gikk rundt i land og påstod at dere var frie menn? Dere vil bli tatt for rømte slaver og løgnhalser med brennemerkene deres og alt det.
Vil dere bli fri, må dere altså finne dere i å bli med meg til Jamaica. Der kan jeg ordne papirer slik at dere blir mennesker igjen. Uten papirer og sertifikater blir man alltid mistenkt for det verste. Det skal dere være klar over. Det er det ene. Det andre er hvilket liv dere kan leve deretter på denne siden av Atlanteren. Spør dere meg, så blir det nesten som før. Plantasjene, husnegler, pakkesler i havnen, selv om det er med en ynkelig lønn og uten pisken. Dere blir nødt til å gå på kne resten av livet hvis dere blir her, om dere enn er frie menn. Jeg tidde. «Hva foreslår du?» spurte Jack, som hadde skjønt at jeg hadde noe i baklommen. «Det er slik. Vi seiler tilbake til Jamaica og gjør dere til frie menn og fri kvinne. Det er nummer én. Så tilbyr jeg dere plass på dette fartøyet inntil videre. Hans og jeg har tenkt å slutte oss til en lykkejeger som har herjet her i trakten i det siste. I selskap med ham kan vi alle bli rike menn og kjøpe oss frihet for resten av livet.» Hvor det er slik man gjør det blant hvite menn. Og endelig lover jeg dere på ære og samvittighet, selv om jeg ikke har så mye av noen av delene, å sette dere i land på Madagaskar så snart vi kommer dit, og det gjør vi, før eller senere. Negrene strålte som soler, naturligvis. Vi har ikke glemt hva det gjorde for oss ombord på fartøyet. Jack reiste seg og snakket på de andres vegne. «Og nå har du gjort oss til mennesker igjen. Sakalava vil alltid være dine brødre.» «Takk, takk», sa jeg. «Men det er ikke nødvendig å ta det så høytidelig. Gi og ta, det er min kurs.» Jeg skottet på Dolores. «John Silver», sa hun plutselig. «Hvorfor har du kjøpt oss fri?» «Hvorfor?» Dolores sa ikke mer. «For å ha noen jeg kan bruke hvis det skulle trenges en dag», sa jeg med et visst besvær, fordi jeg min santen forsøkte å si sannheten, selv om jeg jo egentlig ikke hadde tenkt over saken. Kvinnen lo. «Ikke av medlidenhet?» spurte hun. «Ikke fordi du syntes synd på oss, stakkars slaver?» «Ikke det jeg vet, nei», svarte jeg. «Det er bra», sa hun bare. Men forsto hva hun mente. Det gjorde jeg ikke. Skjønte det ikke var noe galt med ordene eller språket. Hun snakket engelsk som en innfødt, om jeg må si det. Og så hadde hun altså forstått alt jeg til da hadde sagt, til og med den første dagen da hun ble heist ombord på Sorgenfri. Vi lette tanker ved middagstider, og så snart vi hadde kommet ut i åpen sjø, kom Hans frem til meg og gikk til angrep. «Har du gått fra forstanden, John? Du kaster bort en mindre formue, det er det du gjør. Sette dem fri. Hva skal det være godt for? Og kvinnen også? Er du så korka at du tror at piratene vi leter etter vil ha henne ombord? Ja, jeg vet at det gikk med Anne Redd og Mary Bonnet. Jeg har også hørt alle historiene, men de var hvite og oppførte seg som om de var mannfolk. De var ikke noen vanlige jævla fruntimere. Dette hadde jeg aldri trodd om deg. Du som har vært kvartermester hos England og Taylor. Tenk på ryktet ditt, Silver. Hederlige folk som jeg kommer til å hånle av deg hvis du kommer drassende med en kvinne.» Jeg lot ham holde på en stund, lot ham preike seg varm om meningene sine. Jeg var stille, og han hisset seg opp så han til slutt stod og buldret tåpeligheter og hånte meg rett opp i ansiktet. Jeg fikk nok. De svarte hadde også hørt på, og Jack sto allerede på spranget, klar til å gripe inn. Jeg nikket til ham, og i neste øyeblikk satt Hans fast i en skruestikke mellom tre svarte.
Rolig surret jeg roret, trakk kniven og lot spissen kjele over Hans. Kilte halsen hans og førte eggen opp mot leppene hans, slik at han åpnet den store kjeften sin. Hans, sa jeg med et smil, jeg løper ikke rundt og forteller deg hva du skal tenke og gjøre. På samme måten skal du gi blanke faen i hva jeg gjør med livet mitt, med pengene mine og mitt gode rykte. Er det forstått? De vidåpne, himlende og skrekkslagne øynene hans rullet rundt i hulene sine. Han kunne ikke nikke, og da ville han få kjeften oppskåret og forstørret til det dobbelte. En ting til. Kanskje du nå forstår hvorfor det kan være lurt å ha noen negrer for hånden. Hans, som helst ville være venner, nikket tross alt. Den idioten. Og hadde jeg ikke trukket kniven litt til meg, spørs det om han noensinne ville blitt i stand til å ytre et eneste ord mer. Slik det nå var, skar eggen bare noen små risp i munnvikene. Jeg mente ikke noe galt, sa Hans og siklet blod. Jeg nikket til Jack igjen, og han slapp Hans. Det var for din egen skyld, bablet han. Jeg vet det, gamle venn, sa jeg. Men nå vet du hvordan man holder seg inne med John Silver. Jo, det forsto han, og glemte det aldri. Bortsett fra når han drakk seg fra sans og samling. Men forstå seg på mennesker, det gjorde han ikke. Hverken før eller senere. Tenk, han trodde han kunne være kjepphøy mot meg når 13 av slavene jeg hadde kjøpt fri var like i nærheten. Hvor dum går han å bli? Og dessuten ble han takknemlig fordi jeg ikke rett og slett hadde skåret over strupen hans. Han hadde helt glemt at jeg trengte ham til å navigere oss tilbake til Port Royal. Han ble altså en forbundsfelle, han, akkurat som de andre. Men det var godt å slippe å høre på dumheten hans en stund. For i ukevis etterpå kunne han knapt åpne kjeften. Vi ankom Port Royal uten å støtte på hverken pirater eller andre. Jeg kledde meg opp i min fineste stas, tok kontakt med guvernøren og gjorde til både hans og andres forbauselse slavene til frie menn. «Må det være tillatt å lure på hva som er tanken bak denne handlingen?» spurte guvernøren. «De forstår sikkert at dette ikke er noe godt eksempel for slavene her på øya.» «Det forstår jeg utmerket godt, sir», svarte jeg belevent. «Men saken er den at jeg skal bruke dem til sjøss. Ombord er man nødt til å straffe sjøfolkene hvis det skal bli orden på tingene. De vet hvordan de er, uvillige, late, hardhudete og bråsinte.» De skal temmes, akkurat som villhester. Men å straffe hvite når slaver er til stede, det går ikke an. Det er å innby til myteri. Tanken min er altså så enkel, men virkningsfull. Jeg gjør slavene til frie sjøfolk, slik at jeg siden kan behandle alle likt. Guvernøren lyste opp. «Det er kanskje ingen dårlig idé», sa han. «Smart tenkt, kaptein Johnson, og vel verd å prøve.» «Ikke sant?» svarte jeg og fikk papir på at slavene mine var i sin fulle rett til å leve et like elendig liv som de fleste andre. Jeg dresset de svarte opp til sjøfolk. Jeg ga Hans i oppdrag å fylle opp forrådslagret sammen med Jack. I tillegg skulle fartøyet males og kjølhales, og de svarte læres opp i sjømannskap. Jeg la alt dette i Hans hender, for å si det slik, særlig fordi han med de såre munnvikene sine ikke kunne sverge og forbanne slik han pleide, men måtte nøye seg med å peke og vise. Først deretter tok jeg meg av kvinnen. Jeg skaffet henne noe hun kunne skjule den nakne kroppen sin med, for splitter naken hadde hun vært helt siden hun kom ombord. Etterpå tok jeg henne med til en taverna, der jeg bestilte det beste de hadde av mat og drikke. Hun kom ikke med protester.
men hele tiden hadde hun et spydig uttrykk i ansiktet, som skulle gjøre det helt klart at henne skulle jeg ikke klare å lure. Jeg som ikke engang hadde den minste tilbøyelighet til det. Men hun var seg selv nok, og det var et helvetes tykt skall å trenge gjennom. Og om noen burde vite det, så var det jeg. Tenke seg til, jeg ble forsagt, stammet frem ordene mine i et eneste virvar, og visste ikke hvor jeg skulle snu meg hen. Det verste var vel at hun lo meg rett opp i ansiktet, når jeg mistet munn og mele. Det var ikke særlig morsomt for en slik en som meg, men jeg tok det ikke ille opp. Hakkende forklarte jeg historien min, og hva det var jeg kunne tenke meg, uten omsvøp, at hun skulle bli min kvinne i land, ta hånd om mine saker, og være det faste punktet mitt her på jorden. De fleste av mitt slag, sa jeg, har ikke en slik henne og bryr seg heller ikke om det. De gir blanke faen i morgendagen og har glemt alt fra gårdsdagen. De flyter omkring på havet som roløse skip. Men jeg tar vare på meg selv, og det har jeg tenkt å fortsette med til jeg dør. Ikke med en rendeløkke rundt halsen eller kvalt i mitt eget spy. Derfor har jeg bruk for en slik som deg, en som ikke kan kjøpes for alt gull i verden. For en gang skyld så hun alvorlig på meg. Ingen krav eller betingelser, fortsatte jeg. Ikke engang at du skal dele seng med meg når jeg er i land. Ingen takknemlighet for at jeg kjøpte deg fri. Du passer på mitt og deg selv, som du selv finner for godt. Det var da hun åpnet den fyldige munnen sin og kom med den lengste talen som jeg noensinne fikk oppleve fra hennes side. Ja, sa hun. Du, John Silver, er en slik som trenger en slik som meg, selv om du for det meste klarer deg selv, akkurat som jeg. Der har du sett riktig. Jeg er oppvokst blant slaver på den ene siden, og blant marinesoldater og offiserene deres på den andre. Jeg vet mer om dere hvite menn og den såkalte sivilisasjonen deres enn dere noensinne selv kommer til å forstå. Jeg vet at du ikke er som andre. Du er som meg, selv om du ikke har min stolthet. Du bøyer deg for meg fordi du trenger meg og vil ha meg. Men en slik som deg burde holde deg borte fra kjærlighet. Du tåler det ikke, og blir ikke lykkelig av det. Å være fri er det eneste som betyr noe for deg. Ja, jeg vil gjerne være din kvinne. Men se deg bøye deg for meg, det vil jeg ikke. Det vil være døden for deg, og hva vil være vunnet ved det? Om jeg tidligere hadde vært fåmælt, så ble jeg stum nå. Da hun så hvor brydd og rådvill jeg ble, brast hun ut i den latteren bare hun hadde, den som fikk henne til å føle at den levde. Ikke ta det så høytidelig, sa hun med de samme ordene jeg hadde brukt til Jack og de andre. Du er forbauset over ordene mine, eller bare over det jeg har tenkt, og at jeg har mål og mele. Stemmer ikke det? Det er ikke så rart. Jeg ble sendt på skole av min hvite far, en oberst i hæren, ble døpt og fylt med deres Gud i himmelen og livets sannhet. Jeg fikk tjeneste i kolonienes fineste hus. Jeg vokste opp og fikk den vakre og smidige kroppen som du har sett, og ble gjenstand for vill lyst og begjær, ja, til og med fra min fars side. Min mor lærte meg det viktigste, stoltheten. Aldri å glemme at jeg ble brennemerket som slave, og at det merket ikke gikk an å skjære bort eller gjemme. En dag da min far tok meg, stakk jeg en kniv i ham. Deretter ble jeg solgt videre som slave til et annet sted, for ingen våget røre meg, ikke engang for å legge en rendeløkke rundt halsen på meg.
Du ser, John Silver, at jeg trenger hverken misunne eller beundre deg. Men så mye har jeg forstått etter alt jeg fikk høre om slaven på Sorgenfri. Alt jeg så på auksjonen i Charlotte Amalie. Alt jeg fikk fortalt om opprøret på prestenes plantasje. Og nå til sist dette. At om jeg skulle holde meg til noen for å bli respektert og bli latt i fred, så måtte det være til John Silver. Det sa hun til meg, Dolores, som om det var en deklarasjon, den lengste jeg noensinne fikk høre. En fåmælt grazie, det var hun. Hun sa aldri noe annet enn det aller nødvendigste, så vidt jeg kunne bedømme. I 19 år holdt Dolores seg til meg, før Nikeno døde, uten å si et ord. Det kan til og med jeg gråte over. Jeg har prøvd å le i stedet, slik som bare hun kunne. Men latteren setter seg fast i halsen. Iblant har jeg spurt meg selv om jeg ville ha overlevd og reddet skinnet mitt så lenge, og om det ikke hadde vært for henne. Som menneskehetens fiende må man jo ha et eller annet sted å ta veien og noen å stole på. Og kanskje ikke ubetinget for å overleve, men for ikke å bli gal. Og det er jo også en slags død. Jeg så det da Flints selskap ble oppløst. Jeg så det andre ganger, og hørte om 100 andre tilfeller når pirater flyktet fra galge og forfølgelse. Tomhente var de, som foreldreløse barnerumper, gale og forvirrede som høns. Det var ingen steder de kunne føle seg trygge etter det. Men heller enn å la seg jage og bli forfulgt, sprang de døden i møte. De ble sine egne bødler. Hva som helst var bedre enn å være fullstendig ensom på jorden, og samtidig lovlig bytte for enhver. Ja, du Jim, det ser ut som om jeg går hen og blir en tårepersje på mine gamle dager. Ja, jeg går nedover med John Silver, det gjør det. Å skrive om seg selv, Jim, det er en eneste lang årelating. Du skal vite at jeg har gjort meg til en blodfattig jævel. Jeg kan bare håpe at den andre John Silver, ham jeg har nedfelt på papiret, har fått noe av den sprakende livsgnisten som jeg hadde da det røynet på. Men ikke engang det er sikkert. Og det er jo hele foredagene fullstendig meningsløst. For hvis han skal ha noen muligheter etter dette, så må han jo ha liv og være av kjøtt og blod. Det er nummer én. Men hvordan kan jeg vite at han lever, jeg som knapt kan stå på beinet selv? Tenk, jeg som alltid var imot travelhet og hastverk. Hvor mange lykkejegere var det ikke som gikk heden bare fordi de ikke kunne holde seg i skinnet og vente? Alt skulle de ta på forskudd. Liv og død som alt annet. Og her sitter jeg og engster meg for om jeg vil rekke å sette punktum for et liv som ikke er annet enn det man dikter det til, før tiden er inne for mitt eget. Jeg skal love at det er heldig at Dolores ikke ser meg. Hun ville ledd meg rett opp i ansiktet. Hun årelot meg ikke på liv, i hvert fall, det er sikkert. Hun ga ikke så mye av varen heller, i og for seg, men jeg hadde jo til overmål av det selv. Jeg installerte Dolores standsmessig i Port Royal før vi seilte for å finne Flint. For ikke å vekke oppmerksomhet kjøpte jeg et vertshus. I andre etasje var det tre rom, hvor Dolores slo seg ned. Lettet, selv om hun ikke viste det med en mine. Hun var langt fra en rastløs sjel som jeg, som bare kunne sitte stille i lengre tid hvis det gjaldt liv og død. Men hun trengte jo heller ikke til å kikke seg over skulderen stadig vekk slik jeg måtte.
Og det skal du vite, Jim, at ingen steder, ikke engang i Port Royal, kunne jeg slappe av nå. Port Royal var riktig nok akkurat som før det store jordskjelvet som begravde 2000 av jordens verste pakk, om man skal tro det som sies. Et mylder av sjøfolk. Frie og ufrie slaver. Smuglere. Handelsmenn av alle kalibrer, av hederlighet. Sjauere, fylliker, tiggere, avdankede soldater og andre like utilregnelige mennesker. Men byen var likevel ikke lenger, som det ble sagt, like full av sykdom som et hospital, like farlig som pesten, like heit som i helvete og like syndig som djevelen selv. I gode gamle dager fantes det fristeder som Port Royal for slike som meg. Det var slutt med det nå. I Port Royal vrimlet det av vrakrester fra tidligere kompanier, som hadde tatt imot amnesti, eller som var så elendige at det ikke engang lønte seg å henge dem. Noen straff ville det likevel knapt ha vært, snarere lindring og lettelse. I tillegg hadde jo Taylor seilt til Vestindia, og hver eneste som var i livet hans gamle besetning ville gladelig angi en slik en som meg for å tjene en slant. Men ikke nok med det. Midt blant Port Royals punch-kroer, bordeller, sjuskete handelsboder, skjul og nonstansmessige steinhus til øvrigheten og guvernøren, hadde admiralitetet opprettet en av sine domstoler, som var porten til helvete for meg og mine like. Over porten hang et skilt. «Den nakne sannhet», sto det. Men hva var disse lovforvrengernes sannhet? Vitneutsagn, angiveri, snikksnakk, rykter og bakvaskelser. Det var det de kalte sannhet. Og merk deg at ifølge lovens bokstav var ett ynkelig vitneutsagn nok til å felle en slik som meg. Den eneste forbrytelsen hvor man krevde mer var forræderi. Nei, det er med troverdighet, ikke med den nakne sannhet som de foregav, at menneskene regulerer sakene sine på liv og død i land. Og derfor endte man lett sine dager i lenker på Gallows Point, Point Royals nyanlagte galgebakke. Det var en lettelse også for meg å legge ut på leting etter flint, nå da alt var ordnet til min største tilfredshet. Dolores på trygt sted, jeg på utrygt. Men det var slik jeg ville ha det. Hva er vel å risikere livet en gang iblant ombord, i sammenligning med bestandig, dag ut og dag inn, hvert eneste øyeblikk å frykte for sitt liv og for galgen? Nei, i land har jeg aldri hatt en rolig stund i mitt lange liv, så vidt jeg kan se og bedømme. Velpleiede hender eller ikke? Ryggen fri eller ikke? Var Flint et lys levende menneske, spør du? Ja, så vidt jeg kan bedømme, må det bli svaret mitt. Skjønt, det var vanskelig å tro, da Walrus uten forvarsel stevnet opp akten om vår ynkelige veslebrigg i grålysningen, en stille og fuktig morgen før solen hadde rukket å få tåken til å fordampe. Seilene våre hadde hengt slakke hele natten, og de eneste lydene jeg hadde hørt på nattevakten min var snorkingen fra mannskapet, gnissingen fra blokkene og lyden av dugg som dryppet fra seildukkene her. Likevel lå hun der, Flints skip, som et spøkelse, med det svarte flagget heist i aktermasten. Det var spent til en tverrstakk for at det skulle synes i det vindstille været. Til og med det hadde Flint tenkt på, som den samvittighetsfulle kaptein han var. Men hvordan hadde han funnet oss i mørke og tåken? Og hvordan hadde han klart å innhente oss, uten å ha så mye som et pust i seilene?
Langsomt, som om du ble geleidet av en usynlig hånd, gled spøkelseskipet opp langs siden vår med alle kanonene klare. Jeg så noen skikkelser stå og henge ved relingen, sorgløst, som om de var mannskap på et fredelig handelsfartøy. Så sikre i sin sak og på sin overlegenhet var de, at de lot noen av mannskapet stå og se på. Ja, kanskje fantes det til og med noen som fortsatt sov. Så stille og fredfylt virket det på dekket deres. Jeg var selvfølgelig spent på å få se den navnløse piraten, som allerede hadde rukket å bli så beryktet, nesten uten å være til. Han kom opp på akterdekket, i det samme alle kanonene deres var klare. Jeg så at han nikket, og i neste øyeblikk endret noen karriggen, tok inn toppseilet, slik at skipet ble liggende ved siden av oss. Da forstod jeg at Flint i alle fall ikke var overnaturlig, men av denne verden. Han hadde bare klart å fange litt vind høyere oppe med toppseilene sine, mens vi som hadde kortere master lå stille. For noen ganger kunne en svak vind stanse opp nær vannflaten, mens den fortsatte som en fjærlett luftning høyere oppe. En sjømann av djevelens nåde var han i hvert fall, denne kapteinen. Et nytt nikk, og så ble praiingsskuddet avfyrt. De hadde en ordentlig gønner, for han skjøt bauspydet vårt tvert av, så fokken deiste i dekket med et brak. Deretter slentret Flint over til relingen og ba oss høflig om å stryke flagg. Med største fornøyelse, ropte jeg tilbake, samtidig som det ble et voldsomt leven ombord hos oss, fordi jeg hadde glemt å vekke de andre. Ingen fare, sa jeg til dem mens jeg firte flagget. Vi har funnet det vi lette etter. Det ble en masse glade fjes, og gladest av alle var Israel Hans, som ikke hadde fått sin eneste dråpe på de 4 ukene vi hadde krysset mellom øyene. Han hadde savnet underholdning også, for Hans var ingen ensom ulv av natur. Fra havet, brølte han. Lykkejegerens feltrop, sett ut en båt på svarte fanen. Skal vi vente hele dagen på å bli boret? Dermed ble de fryktinngytende piratene forvirret, og så på hverandre, som om de ikke visste hva de skulle tro. De var ikke vant til at folk ble glad over å se dem. Noen år tidligere, ja, ikke lenger siden enn da jeg seilte med England, kunne man regne med at det var ingenting halvparten av mannskapet på et handelsskip heller ville enn å slå seg sammen med oss. Ja, det fantes faktisk situasjoner da selv ikke tungt bevevnede orlogsfartøy torde angripe av ren og skjær frykt for at deres eget mannskap skulle gjøre myteri. Den gang var det vi som velget og vraket. Det visste selvfølgelig Flint. Han fortrakk ikke en mine da han hørte gledesropene våre, men for sikkerhets skyld tok han sine forholdsregler, noe jeg merket meg med tilfredshet. Entregjengen som han sendte over til oss var bevevnet til tennene, og tok ingen unødige sjanser. Skjønt tilstrekkelig på vakt var de likevel ikke. «Jeg vil gjerne slå en prat med kapteinen deres», sa jeg da de klatret ombord og forsikret seg om at vi ikke var mer enn 14 ubevevnede menn. «Hvis det er mulig», la jeg munter til. «Det er det ikke», sa en eller annen, som om det var hans siste ord. «Jeg er Long John Silver», sa jeg, «kvartermester hos England og Taylor. Den fule djevelen der borte er Israel Hans, styrmann hos Tech. Resten er livvakte mine, men likevel fri menn. Og vi har seilt rundt i denne baljen i snart en måned for å bli tatt av dere. Så derfor, vær vennlig å ta meg med til kapteinen deres.» Mine ord gjorde et visst inntrykk, det er klart, men noen mistenksomme jævler, det var de uten tvil.
Hvordan vet vi at du snakker sant? Spurte en av dem. Snakker sant? Glefset jeg, så han skvatt til. Blir jeg nødt til å vise papirer på hvem jeg er? På at jeg har seilt med England og Taylor? Her tilbyr jeg et fartøy og 14 mann, og så begynner dere å snakke om sannheten. Har jeg kanskje for langt å få vite hvem dere er? Da jeg hadde sagt det siste, var det flere av dem som lo høyt. «Hva faen er det som er så morsomt?» spurte jeg. «At en slik en som deg skal kunne forlange noe som helst av oss», svarte en tredje. «Hvis du ikke har lagt merke til det, så ligger dere i skuddlinjen for 18 av kanonene våre.» «Truer dere meg?» brølte jeg, med vekt på det siste ordet. «Kall det hva du vil», sa samme person og trakk på skuldrene. «Her bestemmer vi, og dere gjør som vi sier.» «Jaså, er det slik det er?» sa jeg sukkersøtt. Jeg tok noen skritt frem mot den som var stor i kjeften, og en av kameratene hans, som sto ved siden av ham med et hånlig flir. Den frekke fyren la hånden på huggerten, men det var også alt. At det fantes saker og ting her i verden som var viktigere enn kanonene hans, det falt ham ikke inn før det var for sent. Med hender som kunne gjort kapten Barlow rangen stridig, smelte jeg skallene deres sammen, så det knaket. Ja, så fikk du vite det også, Jim. Det var to jeg drepte med bare nevene. Ikke fire, slik Hans skrøt av, og som du, Jim, skrev i boken din. Ja, hvordan skulle det gå til, at en mann smelte fire hodeskaller sammen samtidig? Nei, det finnes grenser, til og med for en som meg. Men to knuste skaller var mer enn nok til at pipen fikk en annen lyd. Eller rettere sagt, den ble stille. Som graven. «Ingen!» brølte jeg. «Ingen!» «Merk dere det!» «Skal komme og fortelle John Silver hva han skal gjøre og ikke gjøre.» De igjenværende piratene sto som om de var naglet til dekket. I edru tilstand hadde de antagelig aldri sett en riktig galning før. De skottet urolig og usikkert på hverandre, uten at noen av dem våget å ta det første skrittet. De var uforberedte, for ingen av dem hadde tenkt at de kunne komme til å dø denne stille, milde og tåkete morgenen, bare fordi de skulle ta seg av en ynkelig forsvarsløs brigg. Men slik var det jo. Lykkejegerne levde som om de like gjerne kunne dø neste dag. Men å forestille seg at de like gjerne kunne dø i dag som i morgen, det var de sjelden i stand til. Når de ble overrumplet, hoppet de over bord og glemte at de ikke kunne svømme. De ga opp, strøk flagg, og glemte at galgen var det eneste som ventet dem. De flyktet inn i jungelen og glemte at de verken hadde med seg våpen eller vann for å kunne overleve. Flints mannskap var imidlertid av et bedre slag enn de fleste. Da jeg hadde roet meg ned, så jeg de første tegn på besluttsomhet, og innså at jeg med min halsbrekkende og tankeløse oppførsel hadde risikert både mitt eget og de andres liv. «Tilbudet mitt står fast», sa jeg sleskt. «To krek mindre er vel en billig pris for 14 primakarer, hvorav to behersker yrke. Ut og inn.» Men jeg hadde knapt snakket ferdig før jeg hørte et skrik bak meg, et skudd og en kule som slo inn i relingen. Jeg snudde meg. På dekk lå nå en tredje steindød pirat med knekt nakke. Det var Jack som hadde grepet inn. «Nå ja», sa jeg. «Tre for 14 er ikke så ille det heller. Men skal vi ikke se komme oss av gårde før dette utarter til et blodbad?»
I samme øyeblikk lød Flints tåkelurstemme over vannet. «En til, og jeg senker den forbannede lørja med alt ombord», skrek han rasende, slik han pleide når sjøfolk døde, og gestikulerte voldsomt med langkikkerten. Det var ingen tvil om at han mente alvor. «Sett farten opp og se til å få krapyle over hit», ropte han til mennene sine. Da de hørte Flints stemme, fikk de fargen tilbake i ansiktet. Mer i seg selv nok enn det var de altså ikke. Jeg, Hans og Jack ble straks rodd over og ført opp akterdekket for å bli stilt ansikt til ansikt med piraten, som ennå ikke hadde fått noe navn. Med oss hadde vi en sjømann som gjorde hva han kunne for å skremme vett av oss. Han lovet oss at det var mye bedre å brenne i helvete enn å bli utsatt for kapteinens raseri. Han ønsket oss god tur over til det hinsidige, og håpet selv å bli en av dem som fikk fornøyelsen av å pine livet av oss. Jeg måtte bare ikke tro at jeg kunne slå hjert bra folk etter eget for godt befinnende, sa han. Jeg lot ham holde på, og bet meg bare merke ham. Men det var helt overflødig, for da vi kom opp akterdekket og kapteinen kunne høre oss, ytret sjømannen sine siste ord. «Kaptein Flint kommer til å flå dere levende», sa han. Et øyeblikk trodde jeg at han ikke overdrev det minste, for straks ordene var sagt, utstøtte den endelig navngitte Flint et fryktinngytende brøl, trakk huggerten sin og kom styrtende imot oss. Jack, den idioten, kastet seg frem for å ta imot hugget i mitt sted. Det hadde han ingenting igjen for. Huggerten traff Flints egen sjømann med voldsom kraft, og endte hans dager på flekken. «Den forbannede uslingen!» skrek Flint og sparker i den slappe kroppen, mens andre oppskakede sjømenn styrte til. Til slutt var det den reneste sammenstimling på dekket. Flint blunket et par ganger, strøk hånden over pannen og så ut som om han våknet fra en vond drøm. Han kikket først ned på liket, og deretter opp på de andre. «Jeg er lei meg», sa han med en sørgmodig stemme som etter alt å dømme var oppriktig. «Men hvor mange ganger blir jeg nødt til å forklare at ingen navn må nevnes når fremmede hører på? Kan det være så vanskelig å få inn i de tykke skallene deres at dette fartøy og dets mannskap må være navnløse om vi skal overleve? Hvor mange ganger blir jeg nødt til å slå ihjel til ingen nytte før det går opp for dere at vi faen ta meg ikke skal oppringes fordi noen ikke klarer å holde kjeft? Nå kan dere dra til helvete, men sørg for å tømme prisen og senke henne.» Mannskapet spredde seg for alle vinder, som om noen hadde jaget dem med piskeslag. «Og nå, mine herrer», sa Flint, og snudde seg mot oss. «Hvem i helvete tror dere egentlig at dere er, som slår ihjel mannskapet mitt etter at dere har strøket flagg? Vi er av samme støpning som dere», sa jeg, til Flints tydelige forundring. Jeg fortalte hvem vi var, hva vi var ute etter, og hvorfor. Jeg forklarte også at de 12 svarte ville gå i døden for meg, attpåtil frivillig, bare for at han ikke skulle prøve å bli kvitt meg og deretter mønstre på de andre. «John Silver», sa Flint ettertenksomt. «Jeg har hørt om deg. Et ubekvemt bekjentskap, har jeg hørt. Det beror på hvordan man oppfører seg, sør. Jeg kan være en god skipskamerat også. Det er allmenn kjent.» «Og hva, spurte Flint, skal man gjøre for å oppmuntre deg til det?» «Ikke ta seg friheter på min bekostning, spesielt ikke bak min rygg.»
Som de to du slo ihjel? Noe i den duren, ja. Det er bra, Silver. Du er velkommen ombord. Hvis rådet vil, la jeg til. Ja, visst, sa Flint. Det hadde jeg glemt. Du er en mannskapets mann som kvartermester, og deres talsmann mot Gud, fanden og alle kapteiner på denne jord. Ikke mot Gud, sør. Han og jeg er ikke på talefot. Jeg kunne tenke meg det, sa Flint og flirte. Skrattlo gjorde han sjelden, Flint. Det lå ikke for ham. Nei, han var i grunnen en melankolsk og trist jævel. For din skyld, sa han, skal jeg sammenkalle rådet. Det kan alltid roe noen å få si sin mening. Men en ting skal du legge deg på minne, Silver. Jeg har mine egne prinsipper og lover, og dem fingres det bare med over mitt lik, så mye du vet det. Og hvilke er det, om jeg må spørre? At ingen får sette dette fartøyets sikkerhet og styrke på spill. At vi ikke av håmodighet og dumhet skal gjøre om igjen de samme feilene som nesten alle andre i vårt yrke. Vi er de siste, Silver, og vi skal faen steike med holde oss i liv og i form så vi kan skremme vett av alle kjøpmenn, redere og kapteiner på denne jord. Å stoppe handelen til sjøss for godt, det er mitt mål. Stoppe misbruk av gode sjøfolk, Silver. Det er derfor jeg er her. Og bytte, spurte jeg. Priser, penger, gull? Flint så stivt på meg, for å se etter hva slags inntrykk ordene hans hadde gjort. Jeg lot meg selvfølgelig ikke merke med det, det er klart. Men jeg hadde ikke ventet meg at Flint var en mann av prinsipper. Selvfølgelig hadde det funnes andre som hadde gitt uttrykk for at de seilte på andel for den gode sakens skyld. Da snakket jeg ikke om kapten Missen, som var et rent påfunn og ønsketenkning fra den gode Defoes side. Men Roberts og Davis var slike som trodde de hadde retten og Gud på sin side. Når Roberts holdt sine ordrike taler for guvernører og mannskap, påberopte han seg høye prinsipper. Han gikk løs på ufriheten, både til lands og til sjøss. Ja, han hadde sågar mot til å tilby en prest plass ombord. Men i det spørsmålet ble han fornuftig nok nedstemt av rådet. Flint var ingen tenker som Roberts eller Davis. Flint tenkte knapt i det hele tatt, spør du meg. Han var en entusiast. Å snakke fornuft med en som ham var spilt nøye. Nei, ville man komme noen vei med Flint, måtte man spille på ham som om han var et musikkinstrument. Men lett var det ikke, for han var ilter, og humøret hans var like omskiftelig som vær og vind. Og tenk at han, den blodtørstige djevelen, likevel ville det gode, hadde et mål og en mening, og vernet om gode sjøfolks liv. Det måtte han gjerne gjøre for meg. Jeg er din mann, sa jeg til ham. Det var ikke så mye mer å si. Vi fikk våre skipskister og surret dem fast, blant andre i et ledig hjørne på nedre dekk. Det var fullt av folk overalt. Ikke så rart, siden det var 130 mann, eller der omkring ombord. En tredjedel lå fortsatt å sove i hengekøyene. Flere kunne ikke gå til køy samtidig, for det var det ikke plass til. Mennesker altså, overalt, i hver eneste krok. Folk som spilte terninger, som spleiset og sydd, som hang over relingen og stirret mot den tomme horisonten, som sang og plystret, som skar figurer av tre, av gammel harost, av elfenbein, ja, til og med av forsteinet oksekjøtt. Andre fortalte historier, ryddet i kistene sine for hundrede gang, lekte med skipshunder og katter, jaktet på kakelakker eller plukket lus. Noen sov, kjærebredde og malte,
mens noen få, tross alt seilte, fartøyet, halte i skjøtene, navigerte og holdt utkikk. Andre vedlikeholdt våpnene sine, brutt handbak og skjøtt på blink, hadde byssetjeneste og rørte i grytene. Og så var det alle de, og det var de fleste, som overhovedet ikke gjorde noe som helst, som om det var det eneste de noensinne hadde gjort, og heller ikke ønsket noe annet. Jeg hadde nesten glemt hvor fælt det var, hvordan jeg måtte vende meg til å enes med denne gjengen som var overalt ombord. Ja, det skal også sies i vår favør at vi lot hverandre i fred. For når alt kom til alt, hadde vi jo ikke mønstret på for å seile i helvete. Det var jo derfra de fleste av oss kom. Jeg spurte en eller annen om vakter og poster. Ja, svarte han. Vi har våre vakter når vi er i kamp, det er klart. Men ellers er det bare i bussen det finnes en fast ordning, for der vil jo ingen. Den jobben får man bare kjeft for. Og så er vi jo i køya selvfølgelig. Alt annet tar de seg av som tilfeldigvis er på dekk. Og det går greit, spurte jeg. For jeg husket en av de udugelige folkene ombord på Fancy, som aldri løftet en finger, og knapt nok kunne det heller. Her er alle førsteklasses folk, skal jeg si deg. De vet hva det dreier seg om. Vent, så skal du få se når de begynner å manøvrere for alvor. Det er en fryd for øyet, sier jeg. Det skulle man ikke tro når man ser hvordan de ligger og later seg på dekk, va? Han lo, stolt over å være en del av mannskapet. Og han snakket sant, for jeg har aldri sett en skute bli seilt så flott som Walrus. Og aldri en besetning som kunne få fartøyet sitt til å synge slik av glede som henne. Men innimellom var de nesten like flinke til å fordrive tiden med ingenting. Det var tross alt sjelden det var nødvendig å seile fort av sted. For det meste lå vi bare og ventet, drev makelig omkring i en eller annen avkrok av det store havet, der et handelsfartøy uten eskorte kunne tenkes å dukke opp. Ja, dovenskapen og dagdriveriet var like verdifullt som alt gull i verden. Gullet brente fingrene deres når de fikk tak i det, men fritiden tok de vare på og sløste den aldri bort. De kastet aldri terning om byssetjeneste eller andre kjedsommelige ting, for alle var redde for å tape. Jeg drev rundt på dekk hele den første morgenen, mens vårt gamle fartøy ble tømt og senket. Jeg ville se og lære, føle på stemningen, forhøre meg om sinnelag og kompetanse. Jeg fikk vite at vi hadde flere kunstnere ombord. En feltskjær med diplom, tre tømmermenn, hvorav to skotter og en finne, alle fra land med skog og derfor blant de beste innenfor sitt håndverk. Det var allment kjent. Fire musikere som kunne oppildne oss til å være modige og trøste oss når vi var nedfor, samt to loser, en for Antillene og en for Afrikas vestkyst. Jo, Flint hadde lyktes i å samle fagkunnskap på skipet sitt. Alle sjøfolkene var garvede, både på kroppen og av erfaring. Det var bare en håndfull som ikke hadde seilt på andel før. Flint ville bare ha med slik å gjøre som hadde en renneløkke rundt halsen. Det var de eneste som ifølge ham gikk han å stole på. Og noe var det vel i det. Men Flint hadde likevel glemt det viktigste, nemlig at de fleste ikke brydde seg stort om hvorvidt de levde eller døde. Jo da, de hadde renneløkken om halsen, men likevel var de ikke som jeg. Tvert imot, med galgen over hodene sine var de villige til å risikere livet sitt for nesten hva som helst.
Nei, de sloss ikke for livene sine. Død skulle de jo snart likevel. Men et dyktig mannskap, det var det. Med en kaptein som flint til å få litt liv i dem, tross alt, når det ble nødvendig for at slike som han og jeg skulle få det som vi ønsket. I tillegg hadde de sin yrkesstolthet. De satte sin ære i ikke å stryke flagg for hvem som helst. De eide tross alt skam i livet. Derimot ble jeg forbauset da jeg oppdaget at Flint hadde mønstret på et halvt dusin indianere fra Moskitokysten. Av hat til spanjolene hadde disse indianerne en gang i tiden alliert seg med bukanerene, og siden da hadde de seilt med oss. De var de eneste vennene vi hadde i land, og de unge mennene i stammene ble sendt ut til oss for å tjenestegjøre i noen år, delvis for å gi spanjolene en liten smekk eller to, som deres eldste pleide å si, dels for å undersøke hvordan det stod til i verden. Slikt var alltid bra, sa de gamle, for unge menn trengte å få tilfredsstilt sin nysgjerrighet for å få ro i kroppen. Derfor seilte de altså med oss lykkejegere i noen år, sloss og risikerte livet som vi andre, før de vendte tilbake til stammen sin. De fikk med seg noen redskaper av jern, for del i bytte ville de ikke ha. Tja, de lo faktisk av vår ville jakt på gull og sølv i alle varianter og fasonger. Så hvorfor fortsatte de å være forbundsfellene våre? Hvordan kunne slike som de ha noe til overs for slike som Flint og andre av samme kaliber? Av en eneste grunn, spør dere meg. Nemlig fordi de var dyktige når det gjaldt liv og død. En gang for året offret indianerne et lys levende menneske, en fange som var blitt spart for formålet. I et helt år før offringen skulle finne sted, fikk den utvalgte oppfylt sine minste ønsker, bortsett fra ønsket om frihet. Han hadde slaver som oppvartet ham hele dagen. Han ble kledd i de dyreste klær, fikk den lekkeste og saftigste maten, trengte ikke å løfte en finger, og levde i all den bekvemmelighet og luksus som stammen kunne varte opp med. Han ble behandlet som en halvgud, og folk bøyde kne når de kom nær ham. Ja, de krøp i dritten for ham. Etter et år med slik oppvartning ble han brent levende på bålet, og ble sørget over som om han var en nær venn eller slektning som hadde gått bort. Men hva hadde dette med slike som oss å gjøre? Ja, jeg vet kanskje ikke helt. Men tenk deg hva som skjer når slike som oss blir hengt for at dere andre skal få fred i sjelen. Vi hånes, spottes og foraktes. Vi blir behandlet som lus, rotter og kakkelakker. Vi blir hengt som avskum og uslinger. Nei, dere vet ikke hvordan man tar liv, for dere bryr dere egentlig ikke om livet. Hedninger, slaver, jøder, hekser, forbrytere, pirater, fiender av alle raser, tiggere, ja, til og med sjøfolk, tar dere livet av så lett som bare det. Indianerne forstod i hvert fall at man ikke bare kan ta liv slik uten videre. Noen ganger har jeg tenkt at vi lykkejegere var som slavene indianerne offret en gang i året. Det var bare det at vi tilbød oss det frivillige, med velberådd hu, uten å møte noen som helst forståelse for vår tjenestevillighet. Senere, da jeg hadde lært Flint bedre å kjenne, spurte jeg ham hvorfor han hadde tatt ombord disse indianerne. «De våker over livet mitt», svarte han. «Og mer fikk jeg ikke ut av ham. Men jeg mente å vite at i denne saken skulle man ikke ta Flint bokstavelig.
Han var en slik som var villig til å dø for at livet skulle få en mening. Han var en slave som skulle offres, hverken mer eller mindre. Indianerne ble vennene hans av en eneste grunn, fordi de visste hvordan et menneske skulle offres, hvis det var nødvendig. Mens jeg gikk i tanker, så og lyttet, og hadde all den tiden jeg trengte, dukket Pew, den gamle taskenspilleren, opp foran meg. «God dag, herr Silver», sa han respektfullt, fordi jeg var en av dem som hadde behandlet ham slik han fortjente, som en hund. «Hyggelig å treffe deg, alltid en fornøyelse. Og herr Silver skal bli kvartermester igjen. Ja, ja, bedre mann til den stillingen finnes ikke, mener jeg. Jeg så hvordan du drepte Hips og Louis med bare hendene.» Han lo, og ville ha dunket meg i ryggen hvis han hadde tort. «Det der er vår gamle venn Silver», sa jeg ombord. «Hans like finnes ikke», sa jeg. «Ja, det måtte i så fall være Flint. Med Silver og Flint», sa jeg. «Kan vi ta oss av hele verden? Ja, hadde jeg ikke rett, herr Silver?» «Det kommer helt an på», svarte jeg. «Hvor mange feige kryp som deg vi blir nødt til å dras med?» ja, visst», sa Pew, og trakk seg tilbake mens han bukket under Dani. «Slik var han», tenkte jeg. «Og selv med ham skulle jeg leve og forhandle. Han var en av de usle, men selv han skulle ha sitt ord med i laget. Noe annet var umulig om vi skulle leve i fred og fordragelighet og holde ut med hverandre. Jeg gikk frem til bausbydet og klatret ut i nettet. Der og i utkikstønnen var et av de få steder hvor man kunne være i fred med tankene sine. Jeg la meg ned og lyttet til bølgeskvulpene, lyden i riggen og de utydelige stemmene på dekk. Alt kom til å bli bra, tenkte jeg, når jeg bare fikk vent meg til myldre og trengselen. Endelig følte jeg ro. Ingenting presset på eller hastet. La tiden gå, for det meste med små gjøremål, og noen ganger med store, så behagelig som mulig. Mens jeg ble rik, ja, det var sannelig det verste man kunne gjøre, med Dolores i land. Jeg sovnet og våknet av Flints tåkelurstemme. «Alle mann på dekk!» buldret han. «Alle mann til rådsmøte!» Det ble et liv å røre uten like, for dette var de ikke vant med. Det ble skreket ivrig ned til dem som lå og sov. Et forventningsfullt brus spredde seg som en løpeild. Når Flint kalte sammen rådet, måtte det være noe stort i gjære, tenkte de. Jeg bega meg opp på dekk og havnet skrått bak Flint. Han snudde seg, som om han hadde øynene i nakken, og nikket til meg. Foran oss stod den mest brågete forsamling mennesker jeg noen gang hadde sett. «Men», skrek Flint, «de fleste av dere har vel oppdaget at vi har fått forsterkninger. Det er John Silver her, kvartermester hos England og Taylor, som har sluttet seg til oss, med 13 mann. Noen av dere kjenner ham sikkert allerede. Hvis jeg ikke tar feil, seilte noen av dere med England og Taylor. Er det noen som har innvendinger? Skal vi akseptere Silver og kompani?» «Akseptere, akseptere», ropte flere. «Han slo ihjel Hips og Louis fordi de var uforskammet», sa Flint tørt. «Ingen skade skjedd.» Det var Pew, og flere stemte i med ham. «Silver er vår mann», skrek Pew, og det ble mer bifall.
Men da bruset hadde lagt seg, kunne man høre en umiskjennelig stemme. «Ikke min!» skrek Duval. Hvem ellers? Med sin pipete stemme. John Silver gikk imot Råde og Taylor og reddet både Englands og kapten Makras liv. Det ble stille av forventning i geleddene. Alle visste at det var en alvorlig anklage Duval hadde lagt frem, en slik som kunne bety liv og død lykkejegere imellom. Flint snudde seg og trakk på smilebåndet. Han ville se om jeg kom meg ut av knipen. Det morret han, den djevelen. Og den lusen Duval innbilte seg vel at han endelig skulle få hevn. Hva gjorde han her? Han hadde hengt i skjørtene på det som var igjen av Taylors kompani, fikk jeg vite. Taylor, som hadde blikk for den slags, hadde overøst Duval med vennlighet og gjort ham til sin forlengede arm. Duval hadde fulgt med Taylor tilbake til Vestindia, levd en stund i sin nye ham, og hadde deretter klart å mønstre ombord på Walrus i et ubemerket øyeblikk. Han hadde vel håpet at Flint skulle sette samme pris på ham som Taylor hadde gjort. Men var det noen som ikke trengte en håndsrekning for å slå folk halvfordervet eller mer, så var det Flint. En ting var i alle fall sikkert, tenkte jeg, mens jeg sto foran det forventningsfulle mannskapet på Walrus, at hvis jeg hadde vært Edward Englands onde ånd, så var Duval min. «Kapten Makra kan brenne i helvete for min del», begynte jeg. «Men jo da, sant nok, selv om det kommer fra en feig usling som Duval her, jeg reddet livet til England. Og merk dere mine ord, jeg hadde gjort det igjen. England var en hederlig kar og en dyktig kaptein. Under ham tok vi 26 fartøyer, og han la seg aldri opp i hva rådet besluttet. Han holdt seg for god til å opptre som kapteine av Guds nåde, slik mange andre gjør, disse hovmodige og storsnutede navigasjonskyndige som vi i mangel av noe bedre tilfeldigvis velger til å føre skipene våre. I øyekroken så jeg Flints smil stivne, men bare for en kort stund. Han var ikke dummere enn at han forstod at det var rent spill å bruke de midlene som var til rådighet. «Sant nok», fortsatte jeg. «Jeg satte meg opp mot Taylor. Ikke bare en gang, men 100. Han var en feig og beregnende dævel som ikke hadde gitt en skikkelig håndslag i hele sitt liv.» Her kom spredt latter, for alle visste at det ikke sto særlig bra til med Taylors hender. «Taylor!» tordnet jeg. «Ville forrådt hvem som helst for en skilling. Hvor mange var det som fikk sitt da Taylor selgte tilbake til Vestindia for å kjøpe seg fritt leide? Hvor mange?» Taylor var bare ute etter å redde sitt eget skinn. Han ga blanke faen i alle slike som dere. Og hvem tror dere at en slik en som han valgte til sin bøddel? Hvem var det Taylor gjorde til sin skittne håndlanger? Og det er det riktige ordet. Hvem var det som slikket Taylor i ræva for å få en klapp på skulderen? Hvem, om ikke andre enn vår fortreffelige kamerat Duval, som gjør hva som helst for litt vennlighet, til og med fra en slik som Taylor. Ikke rart det, sier jeg. Mora hans var en hore som ikke ville vite ham. Hun solgte ham for penger til en horebok som het Dønn, som hun hadde en unge med. Og Duval her trodde at han var blitt tatt imot for sin egen skyld. Dette er sannheten, mine herrer, og nå kan dere bestemme hva faen dere vil i denne saken. Det er ikke sant! Skrek Duval, gallegrønn av sinne, fornedrelse og skam. «Det er faen ikke opp til deg å bedømme», svarte jeg ham. «Det er rådets sak. Vil du gjøre opp med meg privat, så er den saken grei. Men du ville henge meg ut foran alle andre her, og jeg har rett til å forsvare meg.» «Ja, sånn er det», skrek en eller annen. Og så gikk jeg i gang med å fortelle Duvals historie. Og før jeg hadde rukket å komme halvveis,
forsvant Duval under dekk, mens mannskapet hånte og sendte skjellsord etter ham. Jeg så Flint inn i øynene, uten å fortrekke en mine, og fikk et anerkjennende blikk tilbake. «Er John Silver akseptert?» spurte han. Da steg jubelen. «Ja, om ikke før, så fikk jeg der og da klart for meg hvor mye det betyr å fortelle historier som andre tror på. Skjønt jeg jo denne gangen hadde snakket sant. Lær deg det, Jim. Skjønt, det kan du visst ganske godt allerede, og dømme etter hva du skrev om meg. Vi hadde en gutt ombord på Walrus. John, het han. Han som trøstet meg da jeg hadde mistet beinet. Jeg la merke til ham allerede da, den første dagen, for han sto ikke langt fra meg, med øyne store som tinntallerkener. John var en som trodde meg på mitt ord, og mente alt jeg sa var sant. Han ble knyttet til meg, John, akkurat som du, på grunn av mitt kjeftament. Det er det viktigste, Jim. Husk det du også. Å snakke med menneskene, så de ikke blir så forbannet ensomme her i verden. Når alt kommer til alt, og sluttregningen er gjort opp. Å huske og å skrive ned min første dag ombord på gamle Walrus satte meg plutselig godt humør. Jeg følte meg som menneske igjen. Jeg hadde glemt hvordan det er når man har medvind i sjelen og har heist alle de seil som det gamle skroget kan bære. Ja, det var som om jeg sto opp fra graven igjen etter avskjeden med Snellgrave. Det er altså fortsatt liv i like. Død den ene dagen, og levende den andre. Til middag, som ble servert som om alt var som før, spiste jeg som en flokk ulver. Jack spiste sammen med meg, og jeg tror at han gledet seg på mine vegne. Jeg spurte ham hva han drev på med om dagen. Jeg visste godt, sa jeg, at jeg for tiden gjorde en nok så trist figur, men at jeg snart var ferdig, og at han deretter skulle få se at gubbeskroget fortsatt dugde. «Hva bruker du tiden til?» spurte jeg. «Ingenting», svarte han. «Jeg sørger for mat på bordet til oss to. Det er vel det hele?» «Jeg vet det», svarte jeg. «Jeg liker ikke at du oppvarter meg. Men snart har jeg sagt mitt siste ord, og da skal vi pina du ut og jakte igjen.» «Det er ikke nødvendig», sa Jack. «Ikke nødvendig?» «Nei. Det kommer mat hit hver dag. Både brød, frukt og kjøtt. Jeg henter det nede på sletten.» «Det er bra», sa jeg. «Pengene mine bør jo ikke ligge og råtne bort.» «Det koster ingenting.» «Koster ingenting?» «Nei, det er en gave. Til John Silver.» «Du er som faen», utbrøt jeg. «Hvorfor så plutselig all denne gavmildheten?» «Jo, jeg vet det. De djevelene har medlidenhet med meg. De synes synd på meg. De tror at John Silver lider sjelenød. De tror at jeg er blitt sinnssyk. Er det ikke slik?» «Jeg vet ikke», sa Jack. «Vet ikke? Har du ikke hørt hva som blir sagt om meg?» «Nei, jeg har ikke hørt noe som helst.» «Snakker du ikke med folket ditt?» «Det er ikke mitt folk. Jeg snakker ikke deres språk.» «Ja, men dine da? Dine sakalava?» «De er reist hjem. Det er bare jeg igjen.» Jeg må innrømme at det gjorde meg ille til mote, selv om det ikke dempet mitt gode humør.
Siden festen hadde Jack altså ikke kunnet si et ord, bortsett fra til meg. Hvor lenge var det siden Delight og Bristol stakk til sjøs? En uke, to? En måned? To? Og jeg som hadde spurt Jack hva han brukte tiden sin til. Når jeg blir ferdig, sa jeg. Ja, jeg vet, sa Jack. Da skal vi jakte på griser og lage barbacoa. Ja, akkurat som før i tiden. Som den gang vi hadde all verdens tid. Har vi ikke det nå? Du vet hva jeg mener. Når man ikke tenker på at det en dag skal settes punktum. Et ubeskrevet blad, Jack. Slik er livet når det er på sitt beste. Vi var skikkelig flinke til det, var vi ikke? Jack nikket. Husker du første dagen ombord på Walrus? Jeg glemmer den aldri. Hvorfor? Spurte Jack. Jeg kikket på ham, og da gikk det opp for meg at han og stammefrendene hans ikke hadde vært synlig i minnene mine. Fra det øyeblikket jeg satte min fot ombord på Walrus dekk, hadde jeg glemt dem. «Hva gjorde dere den dagen?» spurte jeg. «Vi møtte to andre sakalava, tidligere slaver som oss. Vi satt sammen.» «Satt sammen?» «Ja, og ventet på at vi skulle få vende tilbake hit, til Madagaskar.» «Ventet?» «Ja», sa Jack. «Det var det vi gjorde ombord.» Men du og jeg seilte med flint i 3 år. Ja. Det fantes stunder der vi trodde at vi aldri ville komme tilbake. Men du hadde jo lovet at vi skulle settes i land når vi kom hit. Jack var ikke den som firte på sannheten, men dette var tungt å svelge. Den første tiden med flint var den beste i mitt liv. Og så hadde Jack og de andre bare sittet og ventet på at det skulle ta slutt. Jeg, som hadde ville dele gamle minner med ham. Det var fullstendig meningsløst. Hva slags minner kan man ha hvis man bare sitter på baken og venter? Jeg trodde at dere hadde det bra ombord. Det var bedre enn på plantasjen. Men vi er ikke som du. Nei, avbrøt jeg og slo opp en latter, tross alt. Det har jeg skjønt, at det ikke er mange som er. Jeg mener Sakalava og lykkejegerne. Vi har et land, og vi er et folk. Slik skal dere planke faen i, som du pleier å si. Hvorfor dro dere ikke av sted, hvis det var så infernalsk ombord? Det var ikke helvete. Det var ingenting. Ingenting? Nei. Ingen sjel. Ingen sjel. Men friheten da? Å ha all verdens tid foran seg? Å være sorgløs? Å la dagene gå uten å ha det travelt? Å bli rik? Å kunne gjøre hva man vil når det var over? Er ikke det sjel, eller hva du kaller det? Man kan ikke ha sjel helt alene. Da er man ingenting. Vi var ikke alene ombord. Vi var 130 mann. Ikke sammen. Vi i Sakalava slåss for hverandre. Dere slåss for dere selv. Hver enkelt for seg. Hvor mange døde de årene? Hva het de? Hvor kom de fra? Hvor skulle de? De kvitterte for seg, som du ville si. De som døde var glemt neste dag. De døde for en god sak, pleide du å si. Din? Din? Nei, dere var alene, aldri sammen.
Hva er sjel i det? Ikke vet jeg, sa jeg sorgløst, for jeg ville ikke ha ødelagt stemningen. Når alt kom til alt, var Jack den eneste jeg hadde igjen å snakke med, utenom John Silver. Jeg har aldri forstått hva dere mener med sjel, la jeg til. Nei, svarte Jack. Og likevel har du kalt oss brødre i tide og utide. Ja, vi er brødre. Du trenger ikke meg. Jeg klarer meg uten deg. Men vi trenger hverandre. Ja, det var det Dolores pleide å si. Jeg fikk en underlig følelse i brystet, midt i mitt fortreffelige humør. Når jeg er ferdig, sa jeg til Jack, skal du forklare meg hva sjel er? Ja, svarte Jack. Når jeg har satt punktum, skal vi ha fest, sa jeg. Vi skal invitere alle som er i live, og som noensinne satte sin fot ombord på Walrus. Feste kunne vi i alle fall. Det må du være enig i. Da var vi pinade sammen, uansett hva du sier. Ja, det var dere gode til, ja. Til og med sammen. Da hadde dere sjel. Men det var ikke så mange som husket neste våren. Nei, ja, det var jeg nødt til å le, for det hadde han rett i. Jack lo også, så jeg tenkte at han likevel hadde noe å minnes fra årene med Flint. De tre årene passerte. Jeg så hver eneste prise vi tok, og hver eneste manns ansikt, dødt eller levende. Jeg så St. Mary, ikke så langt herfra, der vi kom sammen for ustraffet å nyte frukten av vårt korte liv. Og jeg hørte latter og skrik av smerte og lyst, våre og andres. Jeg kjente tusenvis av lukter og stanker fra fartøyet og fra øynene i Lovart. Jeg lyttet til alle sangene og historiene fra den ene eller den andre, og jeg så meg selv sitte i utkikstønnen oppe i det blå. Jeg beundret sjømannskapet når vi red av en storm eller gjorde klart skip. Jeg lo av alle våre maskerader og bedragerier når vi skulle lure godtroende handelsfartøyer. Jeg hørte meg selv gjøre opp med bråkmakerne som kranglet og yppet seg de gangene jeg tvang Flint til å bøye seg for mine eller rådets ønsker, mens jeg gledet meg ved å se 130 mann samlet til rådsmøte og høre alle de glødende ordene som ble utvekslet før vi fattet et vedtak. Jeg lengtet tilbake til de gyldne stundene når vi hadde tatt en prise med edelsteiner i lasten, når jeg oppspilt lot dem renne mellom fingrene mine, når jeg på ny lå timevis i nettet og lot tiden gå. Alt dette, og mye mer, så jeg og fortalte jeg om med all ønskelig tydelighet. «Ja, det er faen hvor langt et liv er!» utbrøt jeg og grep etter Jacks arm, uten å finne den. Da gikk det opp for meg at jeg hele tiden hadde hatt øynene lukket. Da jeg åpnet dem, så jeg at jeg var alene. Jack hadde gått sin vei. Det var det ingenting å si på. Jeg ville også bli trett av å høre på en eller annen som bare snakket med seg selv. Jack klarte seg best uten meg. Slik var det. Den eneste som kunne trenge meg for å kunne leve, det var Long John Silver. Og snart kunne vel også han stå på sitt ene bein. Ja, du, Jim. Jeg glemmer visst deg. Akkurat slik jeg glemte Defoe, at det var ham jeg snakket til.
Det er ikke alltid så lett å holde orden på slikt når man har nådd opp i min alder. Jeg skulle jo fortelle deg om Flint. Jeg trodde det kunne interessere en slik en som deg. Ja, jeg ville fortelle at vi var mennesker, vi også. Til og med jeg. Vi avskum og uhyrer i verdens øyne. Jeg ville i det minste ha sagt at vi kunne enes, vise hensyn og seile et fartøy i flere år uten å vri nakken om på hverandre. 132 mann på en lørje som var så liten at vi ikke engang kunne gå til køy samtidig. Kanskje fikk jeg også sagt det. Jeg vet ikke lenger så nøye. Senere snakket jeg med Jack og oppdaget at jeg kunne skrevet et helt liv til hvis jeg skulle få fortalt om tiden med Flint. Kan du tenke deg? Men det livet har jeg ikke. Jeg har riktig nok oppstått fra de døde et par ganger mens jeg levde. Men nå var det slutt. Og det er like sikkert som ammen i kjerka, og som at jeg heter John Silver, hvilket i det lange løp går ut på ett. Dessuten har jeg allerede fortalt hele historien om Flint for Jack, selv om han ikke hørte etter. Etterpå var jeg tom og svak. Skjønner du? Det er ikke morsomt å fortelle historier og plutselig oppdage at ingen hører på. Ikke engang ens nærmeste mann. Et liv som mitt er langt. Kanskje alt for langt. Og siden? Du vet at jeg ikke var redd av meg. En løve er ingenting mot gamle Long John, ble det sagt. Og det var sant nok. Var jeg kanskje ikke den eneste som ikke ble frem av skrekk da Ben Gunn prøvde å skremme vettet av oss med Flints gjenferd? Nei, jeg var aldri redd Flint. Han svek aldri sine egne og falt dem i ryggen. Rett på sak, det var hans stil. Men i går natt var det ikke langt ifra, Jim. Da gikk Flint igjen i drømmene mine. Han dukket opp slik han så ut mot slutten, da han hadde drukket seg halvt ihjel, og det nok hadde gått opp for ham at han ikke kunne stoppe handelen eller skremme verden, hvor mange fartøyer han enn plyndret, hvor mange kapteiner av Guds nåde han enn slo ihjel, hvor mye bytte han enn beslagla. Vi hadde fått prisene på varer til å stige til det dobbelte i våre farvann, men det var alt. Flint kunne jo ikke patrullere hele verden alene. Vi var og forble en ilte liten moskito som stakk så det klødde en dag, men heller ikke noe mer. Fartøyene seilte under stadig sterkere eskorte, og så lenge Flint var ved sans og samling, vegret han seg for å satse alt på ett kort. Å risikere Walrus med mannskap og last bare for å ta en eneste prise var fullstendig meningsløst. Det fantes dem som prøvde å få ham på andre tanker, og foreslo at vi skulle nøye oss med den rikdommen vi hadde spart opp og oppløse kompaniet. Han så jo selv, sa de, hvor lite skade vi utrettet. Slike ord gjorde Flint rasende, og noen strøk med av den grunnen. Det var også derfor Flint seilte til det du kaller Skatteøya og gravde ned skatten. For så dumme var lykkejegerne ellers ikke at de gravde ned sine surt opptjette pund. Hvordan skulle de ha tid til det? Og lyst? Nei, det var vel bare Kid, så vidt jeg vet, utenom Flint, som tok spanfatt. Og Kid? Kid hadde sine spesielle grunner. Akkurat som Flint. Og vet du, de seks som Flint tok med seg inn på øya for å grave, og som han egenhendig tok livet av? Ja, du hørte jo hvordan Flint så ut da han kom tilbake. Disse seks var nettopp de som hadde truet med å sammenkalle rådet
hvis ikke Flint gjorde som de ville. De hadde ikke skjønt at en slik som Flint aldri livet kan forandre seg. Mørkere og mer vanvittig til sinns ble han i alle fall med tiden. På slutten var det vel bare jeg som kunne snakke ham til rette og holde ham i sjakk. Jeg og Darby McGraw, som passet på Flints rom. Det var en ny paragraf i Flints lover at ingen andre enn McGraw hadde lov til å røre rommet hans. «De vil drepe meg alle sammen!» kunne Flint skrike når jeg steg inn i kajuten hans. «De forbannede uslingene! De vil slå meg ihjel! Gi opp og kaste bort livene sine på horer og det søte livet i land! Det blir over mitt lik, Silver! Husk det! Vi skal slåss til siste sukk! Vi skal ruinere hver eneste jævla reder! Hører du, Silver?» «Slik som du kjefter og styrer, kaptein, tror jeg det kan høres helt til London.» «Det er bra», fablet han. «Jeg skal faen steike meg sørge for at de får vite at de lever.» Han glodde på meg med de svømmende øynene sine, rødsprengte som råtne tomater. Arrene hans fra skatteøya lyste hvitt i det gulaktige oppsvulmede ansiktet hans. Den ene hånden holdt krampaktig om huggerten, som om de to var ett. Det var i den tilstanden han viste seg i drømmen min, Jim, bevepnet til tennene. Jeg satt ved bordet mitt og skrev ned etter mitt livs siste sukk. Flint stilte seg bak meg og leste over skulderen min, og så begynte han å le. Han hånlo en djevelen, så han ristet. Skadefryden lyste slik i øynene hans at jeg tenkte at jeg nå skulle brenne i helvete. Jeg holdt meg for ørene for å slippe å høre, og knep øynene sammen for å slippe å se. Men det var som om jeg hverken hadde hender eller øyelokk, og da Flint så hvordan jeg krympet meg av frykt, steg hånlatteren hans til hans slutt. Har blitt den eneste stor, flirende kjeft. Jeg var ille til motig, jeg tilstår det. Han lurte på hvordan jeg skulle få bukt med fanskapet. Hvorfor skulle jeg være dårligere enn en slik som Flint, sa jeg til meg selv. Og jeg er kanskje ikke en bedre fyr enn ham, på alle mulige måter. Hvorfor skulle jeg la dette fortsette? La ham stå der og hånle. Hva bryr vel jeg meg om hva han synes om livet mitt? Det interesserer meg ikke en døyt. Så jeg grep pennen, dyppet den i blekkhuset, førte pennespissen mot papiret, og skrev det første ord i min fortelling om bemeldte Flint. Men da Flint fikk se sitt eget navn på papiret, ble han brått stille. Og litt etter brølte han av raseri, så han kunne ha skremt vett av djevelen selv. Deretter trakk han den blodige huggerten sin og hevet den til hugg med all sin kraft, mangedoblet av hans grenseløse sinne, tror jeg. «Navnløs!» skrek han. «Navnløs! Ingen djevel skal legge hånd på mitt navn!» Og huggerten falt. Jeg våknet, Jim, kaldsvetten og skjelvende som et fyllesvin. Flint var pinet og langt verre å hamle opp med som død enn som levende. Ja, jeg innrømmer at jeg trodde jeg skulle dø, og at det gjorde meg stiv av skrekk. Jeg har vært redd for skinnet mitt, det er sant, hele mitt liv. Men aldri før hadde tanken på at det var over fylt meg med en slik redsel. Om og om igjen så jeg Flints huggert hvine gjennom luften. Selv om jeg var våken, ventet jeg å kjenne hvordan den kvasse eggen skar seg inn i nakken min. Men ingenting skjedde. Og slik gikk det opp for meg at Flint ikke var ute etter meg.
og at det slett ikke var min nakke huggerten var siktet inn mot. Det var den andre John Silver han hadde tenkt å hugge hodet av. Det var John Silver på papiret, svart på hvitt. Den av oss som hadde et liv verdt å snakke om. Det var ham Flint ville ta kål på for all fremtid. Etter det var det ikke lenger hyggelig å prøve å skrive om Flint. Hver gang jeg grep pennen, så jeg huggerten for meg. Det gikk vel til nødan å leve med hånlatteren, men huggerten og glemsomheten som fulgte, var det uutholdelig å tenke på. Men nå har jeg likevel fortalt og skrevet om nettopp dette, og har fått mot nok til å si det. Dette siste, med lav stemme, at jeg hadde noen gode år med Flint ombord på Walrus. Først seilte vi i Vestindia, deretter i trekantruten. Det var vel første tredje året at vi anløp Madagaskar. Jeg satte Jack og hans Sakalava i land, slik jeg hadde lovet, til Flints og andres forbittelse. For ifølge Flints lov på Walrus hadde ingen lov å stikke av med mindre partnerskapet ble oppløst. Men på den tiden var det ingen som torde si meg imot. Ikke engang Flint. Og enda mindre slike småhissige folk som George Merry, Dick Anderson eller den geskjeftige Ben Gunn. Jack og de andre fikk med seg den delen av byttet mitt som ikke var steiner eller redepenger, og slo seg ned på klippen ved Renter Bay, lykkelige som unger, for å vente på meg. Det var på vei tilbake til Vestindia at jeg tok tak i Duval og fikk gjort opp med ham. Jeg var trett av de hatefulle skråblikkene hans, og bestemte meg for å bringe ham til taushet. Om nødvendig, for godt. Målet ble nådd samme dag som vi fikk Barbados i sikte. Fra Israel Hans, nå legede, men alltid like store kjeft, hadde Duval, akkurat som alle de andre, fått høre historien om de frikjøpte slavene mine, og om kvinnen min, som nå var i land. Jeg stod og hang over relingen, og tenkte faen ta meg på Dolores, da jeg hørte Duvals pipete røst stemme i en shanty. Once I had an Irish girl, she was fat and lazy. Now I got a negro one, she drives me always crazy. Før jeg rakk å gjøre noe med det, hadde hele mannskapet oppstemt over å se land, stemt i, og brølte de samme to linjene, om igjen og om igjen, til fiskemåkene tiet. Jeg snudde meg, og der sto Duval, og glodde på meg, med det mest fornøyde flir du kan tenke deg. Men jeg skal hilse og si at det fliret forsvant i en fart da han sov meg. Først fikk jeg stanset sangen med et fryktelig brøl, og deretter tok jeg Duval i nakken og klemte ham til han var halvdød. Etterpå løsnet jeg på grepet og fortalte ham i alles påsyn hvilken elendig lus og kakelakk han var. Og opprømt som jeg var, fortalte jeg til slutt hva slags dritt hans helt dønn var. At han hadde prøvd å ta liv av meg, og at det var jeg som hadde slått ham ihjel slik han fortjente. Han var gal, skrek jeg, og sa altså til slutt som det var. Hvorfor skulle han ellers ha drasset rundt på en udugelig sjømann som deg? Duval ble likblek, og kanskje ville jeg sett hva jeg hadde forårsaket, og kunne ha forhindret det som kom,
hvis ikke utkikken akkurat da hadde ropt «Seil i sikte!». Deretter gikk det som bekjent som det gikk. Vi tok prisen, som var Rose. Jeg ble kvitt et bein, Duval like så, og jeg fikk et nytt navn, Barbecue, som ikke var til å kimse av. Siden seilte vi et års tid i Vestindia, før Flint drakk seg ihjel i savanna. Det var dette året Flint mistet forstanden, den Vestland hadde, og opparbeidet sitt rykte som den grusomste og blodigste pirat som noensinne hadde hjemsøkt verdenshavene. Ja, spør dere meg, så var han ute etter å bli drept i en trefning, heller enn å føle seg beseiret. Han var i sannhet en slik som måtte dø for at livet hans skulle få en mening. Men hjalp det ham? Ikke faen. Han slengte all forsiktighet over bord og ville rope til hele verden at her kom den fryktede piraten Flint, den siste av dem alle, som hadde vett og styrke til å skremme vannet av hele menneskeheten. Og slik er det nok, tross alt. I lengden går ikke an å opptre grusomt og uforsonlig uten å bli det. Ikke engang i prisverdige tilfeller som Flints. Og hva gjenstod det da å velge mellom, annet enn galskap og brå død, hvis det i det hele tatt skulle være noen mening med det hele? Ja, hadde det ikke vært på grunn av meg, ville vi helt sikkert blitt tatt, fanget og drept hele bunten. Skulle jeg, som hadde seilt med handsker hele mitt liv, som hadde ordnet meg så bra med Dolores i land og livvakt ombord, gi alt på båten for at en slik som Flint, med sin syke og forfyllede hjerne, skulle få kaste oss alle i fordervelsen? Nei da, for å si det mildt. Jeg sørget for at Walrus ble gjort klart foran hvert angrep. Jeg sørget for at mannskapet ikke forsnakket seg til utenforstående og i land. Jeg så til at vi fortsatte å være spøkelser som dukte opp fra det store intet og forsvant igjen, mens vi etterlot oss redsel og gru. Jeg holdt Flint i sjakk når han ville angripe fartøyer der utfallet var usikkert. Ja, hvis noen regner etter, må jeg ha reddet mange hundre liv fra en smertefull død det året, inklusiv mitt eget. Vi fortsatte altså å være et navnløst og fryktinngytende rykte til etter at Flint var død. Så godt hadde vi skjult vårt foretak at ingen hadde sikre bevis på at vi i det hele tatt eksisterte. Jeg torde vende tilbake til Bristol og skaffet meg spyglass for å få tak i Billy Bones og det fordømte kartet. Jeg sendte bud på Dolores, og en stund var vi pinadø like respektable mennesker som så mange andre i Bristol. Iblant, Jim, har jeg syntes synd på Flint. Akkurat slik du syntes synd på meg. Flint innbilde seg faktisk at han kunne redde elendige sjøfolk og gjøre livet deres bedre. Han hatet redere og kapteiner av hele sitt hjerte, som på den måten må sies å ha vært godt. Nei. Nei, det var hodet hans det var noe galt med. Likevel hadde han noen klare øyeblikk mot slutten, mellom fyllekulene og raseriutbruddene. En mild og stjerneklar natt, et eller annet sted i Atlanteren, der vi ventet, mens Walrus gynget mykt i mektige dønninger, støttet av en mild vind som blafret i seilene, sendte Flint bud på meg. Han satt ved bordet sitt i kahytten. Oljelampen, den samme som nå henger i skriveværelset mitt, kastet underlige skygger på det herjede ansiktet.
Sett deg ned, Silver, sa han. Ta et glass rom med meg. Jeg satte meg overfor ham, og han fylte to glass til randen med stødig hånd. Du er den eneste det er noe tak i ombord på dette skipet, sa han. Innbefattet meg selv. Han tiet, som om han ville at jeg skulle si meg enig. Men hva skulle jeg egentlig si? Hvorfor gikk du aldri inn for å bli kaptein? Spurte han. For å ha ryggen fri, svarte jeg. Har ikke jeg det da? Hva er galt med ryggen min, for eksempel? Du kan avsettes. Ingen kan avsette John Silver. Flint glodde lenge på meg. Han prøvde å bli klar over om jeg truet med å avsette ham. Silver, sa han etter en stund. Deg blir man ikke klok på. Nei, svarte jeg og flirte. Det håper jeg virkelig ikke. Det ville vært verre enn døden. Flint stirret inn i romglasset som om det var en krystallkule. Det er riktig, Silver, sa han. Det er riktig, som sagt. Du er den eneste det er noe med. Du har dømmekraft. Si meg, Silver, holder jeg på å miste forstand? Svar ærlig. Du vet at jeg aldri ville krumme et hår på hodet ditt. Jeg vet ikke, svarte jeg, som den oppriktige sjel jeg kunne være. Jeg vet ikke hvor mye du har å miste. Men iblant virker det som om du er ute etter å ta livet av oss alle sammen. Deg selv først, til ingen nytte for noen parter. Jeg vet det, sa Flint med sprukken stemme og tok en skikkelig munnfull av rommen. Jeg vet det. Jeg trodde jeg visste hva jeg ville her i livet. Gjøre kål på så mange uslinger som mulig. Fjerne dem fra jordens overflate. Hevne alle døde sjømenn. Det var målet mitt. Men nå har jeg begynt å tenke at vi ikke er mer enn fluelort, uansett hva vi gjør. Jeg er den fryktede piraten Flint, og kan ikke engang si det høyt hvis jeg vil beholde livet. Jeg er blitt navnløs, og det vil faen ta meg hele gjengen. Vi teller ikke. I verdens øyne er vi null og niks. Hva er et enslig menneske, Silver? Ingenting. Absolutt ingenting. Vet du hva? Men det gjør du vel, for du er jo en utdannet og belest fyr. Denne forbannede Cromwell sendte 10.000 irske og skotske straffanger til Barbados. Ikke en eneste jævel av dem overlevde. Ikke én, Silver. Hvem husker dem nå? Hver enkelt av dem, hva de tenkte og ville. De er borte, som dugg for solen. Vet du hva jeg ble fortalt av en gammel bukaner? Spanjolene hadde sendt av sted en flokk soldater for å utrydde noen indianere. En av soldatene presset en indianer opp mot et tre med lansen sin. Indianeren hadde bare en kniv og var allerede så godt som død. Men hva gjør han? Han kaster seg frem og lar seg gjennombore av lansen, slik at han selv kan komme til å stikke kniven i soldaten. Begge døde i hverandres armer. Hva skulle det være godt for? Hva slags nytte er det i slikt? Ingen. Det er bare støv i verdens hukommelse. Eller ta munkene,
som Lolonet tvang til å reise stigende mot murene rundt Cartagena. Han innbilde seg at spanjolene ikke ville skyte sine egne prester, men både Gud og spanjolene ga blanke faen i noen elendige munker. En spansk soldat, en indianer eller 10 000 straffanger, mer eller mindre, det spiller ingen rolle. Og sjøfolk. Hvor mange stryker med, tror du? Et par tusen på engelsk kjøl hvert år. Og hva får de for det? Ikke et fnugg. Ikke engang en anstendig begravelse. Fluelort. Det er det vi er, Silver. Vi teller ikke. Jo, det er sant det. At det kanskje er like godt å gjøre slutt på elendigheten. Det er kanskje det som er fornuft. I denne verden finnes det ingen grunn til å bli værende. Et eneste menneske, som jeg, er helt og holdent overflødig, Silver. Helt og holdent overflødig. Ikke ombord på Walrus, svarte jeg. Ikke noe fartøy har hatt en bedre kaptein. Jeg gir blanke faen i Walrus, brølte han. En likkiste? Det er det hun er. Med en ansamling sybaritter som bare tenker på sitt eget beste. Ingenting annet. Han tømte glasset til bunns. Du er en bra kar, Silver, sa han og tørket seg rundt munnen. Hva faen gjør du for å holde ut? Hva er det som får deg til å stå på? Ikke faen om en slik som deg bryr hjernen sin, men hva det hele skal være godt for, vel? Nei, svarte jeg. Hvorfor ikke? Hvorfor drukner du deg ikke i rom som vi andre? Hvorfor grubler du ikke? Faen vet, svarte jeg, og lo, tross alt. Kanskje fordi jeg i så fall ville bli gal. Flint glodde på meg uten å forstå. Som du, la jeg til for ordens skyld. Og så reiste jeg meg og gikk. En måned senere var Flint død. Glemt er han vel ikke, og det var vel også slik at det største han utrettet her i livet var å få et ettermæle, som jeg selv. For det hadde han vel tross alt rett i, at et liv som ikke lever videre etter sin død, på en eller annen måte, på trykk eller på folkemunne, er fluelort. Eller dugg for solen. Denne morgenen, som så mange andre, bleknet nattemørket umerkelig til grått, og det svarte ble blått, bortsett fra i øst, der det første sollyset lyste som en ild. Her på Madagaskar er det slik at før man et ord av det, så er det lyst eller mørkt. Skumring og grålysning er som lynilden fra en avfyrt kanon. I Bristol, slik jeg husker det, kunne solen gå så langsomt ned over havet i vest at den like godt kunne blitt hengende over horisonten for alltid. Her flommet lyset inn og fylte hver krok. Det eneste som minnet om mørket var de skarpt tegnede skyggene. Det brune papiret lå fremfor meg i det harde lyset. Nakent, ubeskrevet, forførende som Elisas solopplyste kropp, umotståelig som Dolores, ubestikkelig i øynene, åpent for alle horisonter og alle liv. Det var bare å velge og vrake. Men nå har hele formiddagen gått, og papiret ligger der fortsatt. Det har gått opp for meg at jeg ikke har noe mer av verdi å skrive ned. John Silvers liv er over. Slik er det bare.
Skrivekløen er som blåst bort. Borte er den sinnsvakke lysten til å skrive loggbok etter at reisen er slutt. Jeg er tom, som en oppdrukket flaske rom. Likevel klager jeg ikke. Likene er kastet over bord, deriblant John Silver selv. Jeg behøver ikke lenger drasse rundt med ham eller andre. Ikke engang Flint kommer til å gå igjen, det er jeg sikker på. Nå skal de få leve i fred for mine klåfingrer, hvis de kan, og stå på de beina de har igjen. Dager er gått. Hvilken forbannet tomhet. Hva venter jeg på? Døden? Det er den verste ventingen av alle. Ventingen på null og niks. Det er skammelig, men ville det ikke være best å sette en strek over hele dritten? Over meg. Over Long John Silver. Tegne et dødningeode i loggboken. Avsluttet den døde regningen. Jeg har alltid ment det var syndig å legge hånd på seg selv og la være å leve det eneste livet man har. Men når livet likevel er slutt, og det eneste man har igjen er et råttent skrog med sprukne master og rær som ikke lenger kan bære seil, og hvem faen bryr seg om at jeg har syndet mot meg selv og reglene mine når jeg er død? I alle fall ikke jeg. Og jeg er jo tross alt den nærmeste pårørende i dette tilfellet. Flere dager er gått. Uker. Måneder. Jeg er fortsatt i livet. I dag gikk jeg, for første gang siden jeg ble ferdig, ut av skrivekammeret mitt. Der lå det. John Silvers liv. Slik det ble. Jeg fingret litt med det. Bladde og slo opp litt her og litt der. Og plutselig strømmet en merkelig følelse gjennom meg. En følelse av ømhet. Stolthet, skam, uvisshet, forundring, avsmak, alt sammen hulter til bulter. Var det virkelig dette jeg hadde tenkt meg at John Silver skulle ligge her og råtne bort da, akkurat som jeg? Og så kom jeg til å tenke på deg, Jim, og på mine forsetter. At John Silver ikke skulle få leve videre som et dårlig rykte, at han ikke skulle få være uimotsagt, at han skulle få det siste ordet som var hans adelsmerke, eller at han i det minste skulle få et ord med i laget, og at folk skulle få vite at han også var et slags menneske, ensom og alene, alltid forbannet opptatt med å holde ryggen sin fri, men likevel et menneske. Av dette, Jim, ble jeg rørt til tårer. En ting, sa jeg til meg selv, skylder jeg i alle fall John Silver, etter alt han har gitt meg, og sørger for at han får en sjanse til å leve etter sin død. Skulle også han, som så mange andre i vår stand, ha levd forgjeves? Nei, ikke tale om. Han var ingen fluelort, ikke en duggdråpe som dunster bort og blir til ingenting. Jeg har altså tenkt å bli værende i livet en stund til, med skam å melde, til det seiler inn et skip som kan føre John Silver til deg. Du får ansvaret for ham, Jim. Jeg stoler på deg. Jeg har ingen andre å overlate ham til. Jeg har skrevet en beskjed til deg som forklarer hva det er du nå har fått mellom hendene. Det var det hele, Jim. Jeg ønsker deg et
langt og godt liv. Og så må du være med og stemme i et lenge leve for vår gamle skipskamerat. Lenge leve John Silver. Ja, Jim, så var det altså likevel for tidlig å ønske John Silver et langt liv. Det virker for vanvittig, om jeg får si det slik, å ta livet av ham. Men nå er det likevel på tide å sette punktum. Ja, endelig er jeg sikker i min sak. Døden, Jim, skal man aldri ta på forskudd. Ikke engang sin egen. Det har jeg lært gjennom hele mitt liv. Jeg klamret meg til den resten av livet som gjenstod, på grunn av disse sidene som ligger som noe rot her på bordet mitt, og forteller om hvordan det var å være Long John Silver, kalt Barbecue, av sine venner, hvis han hadde noen, og av sine fiender, som han hadde mange av. Slutt på skrøner og hjernespinn. Slutt med tåkeprat og bløffer. Åpne kort for første gang. Bare sannheten. Rett opp og ned. Uten baktanker eller triks. Hvordan det forholdt seg, og ingenting mer. Tenk at det var det som skulle til. Ikke for å holde meg ved sans og samling ennå en tid, slik jeg hadde trodd, men kun for å holde meg i live. For slik ble det, hva jeg enn synes om det. Og når jeg nå ser leirbålene nedenfor klippen, hører ropene og skrikene fra soldatene som har kommet for å hente meg, levende og ikke død, så er det dette livet som teller. Jeg selv kommer til å forsvare meg, den saken er klar, til siste blodsdroppe, dersom de ikke godtar betingelsene mine. Jeg kommer til å ta liv blant dem som er utkommandert for å legge hånd på mitt. Gi og ta, slik var kursen min, og jeg bebreider hverken meg selv eller dem. Jack har jeg omsider sendt av stedet. Det var ikke lett å skilles fra ham, den siste som var igjen. Han holdt på sitt og ville bruke livet sitt på meg, som egentlig ikke ville ha noe med ham å gjøre. Helt meningsløst. Hvilken glede trodde han at jeg ville ha livet hans den dagen vi begge var døde, sa jeg til ham med vissen stemme. Det var minst 100 mann ombord på fregatten som lå fredelig for anker i Renter Bay. I tillegg marinesoldater og 36 kanoner som kunne settes i land. Ja visst, halvparten av mannskapet kom sikkert til å stryke med når de stormet klippen, og kanskje flere, hvis vi var to. Men slutten ville bli den samme. Skammelig død for både ham og meg. Jack begynte å snakke om å hente forsterkninger og samle sammen en styrke med innfødte som kunne falle engelskmenn i ryggen. «Det der er marinesoldater», sa jeg. «Det kommer til å bli et blodbad, hverken mer eller mindre.» Jeg visste så alt for godt hva som ville bli utfallet hvis et hundretals negere med noen få musketter og pistoler her og der og ellers buer og spyd ga seg kast med et par snes godt drillede marinesoldater og det dobbelte antall stridsvante sjøfolk i den kongelige flåten. De innfødte ville bli slaktet som kveg før vi overhodet fikk begynt. Men Jack hørte ikke etter. Hvor mye jeg snakket Ola meg. «Er du døv?» skrek jeg. «Jeg blir her», sa han. «I helvete om du gjør», brølte jeg, og trev de to pistolene som lå på bordet. «Hvis du ikke kommer deg vekk herfra, skyter jeg deg på flekken. Da får du det i alle fall slik du vil.» «Vær så god og skyt», sa den jævlen rolig, med et smil i tillegg. Jeg gjorde meg så rasende at jeg satte pistolmunningene mot mitt eget hode.
Det hadde i alle fall en viss virkning, og faen vet om. Jeg gikk akkurat da, opphisset som jeg var, mente alvor. Men nå var det min tur til å le. Du skjønner, sa jeg. Det er ingenting du kan gjøre. Du vet like godt som jeg at jeg mener det jeg sier. Jeg har aldri prøvd å lure deg. Vi kan like godt skilles som venner. Ja, visst, sa Jack, slukke øret. Du og jeg er brødre, er vi ikke? Som du vil, Jack, vi er brødre. Men i så fall setter jeg hodet mitt i pant på at vi er bastarder, hver på sin måte. Og se nå ikke så forbannet lei deg ut. Det er slutt på meg, uansett. Ja, det vet du. Skråget er pillråttent, og kapteinen er blitt senil. Slik er det, og dermed basta. Ja, du er ikke akkurat ung du heller. Men sterk og frisk, du har flere gode år igjen. Bruk dem på stammen din, som de andre. Jeg gjør hva du vil, men dra bort herfra. Jeg ønsket virkelig å bli kvitt ham, for han så på meg som om han elsket meg over alt på jord. Tårer i øynene hadde han også. Han tok et skritt frem, omfavnet meg og sa at jeg alltid hadde pratet tull. Jeg frigjorde meg fra omfavnelsen og fulgte ham ut. Han gikk inn i våpendepot og kom ut igjen med en huggert og tre pistoler. Han sendte meg et blikk som jeg sent kommer til å glemme. I hvert fall ikke før, om en dag eller to, etter at jeg er død. Han snudde seg og forsvant, uten en lyd, slik han hadde for vane. Men hvem var det som til slutt fikk lang nese, om ikke jeg? Jack gikk strake veien ned til soldatenes leir, avfyrte sine tre skudd, og hugget vilt rundt seg til han selv stupte for en velrettet kule. 14 mann tok han med seg i døden, noe som neste dag ble påpekt om for meg, av en uklanderlig offiser som kom opp til meg under hvitt flagg for å utføre sitt uhumske oppdrag. «Var han en av deres menn?» spurte offiseren med et lite lystig uttrykk i ansiktet. «Ja», sa jeg, «for jeg ville ikke at min siste gjerning her på jorden skulle bli å fornekte Jack.» Men adlyd mine ordre, det gjorde han ikke. Jeg sendte ham bort for at han ikke skulle dø uten grunn. Jeg er ikke dummere enn at jeg skjønner hva som er deres oppdrag. Vi har ordre om å føre en viss Long John Silver, kalt Barbecue, til Bristol, der han vil bli stilt for retten for forbrytelser mot menneskeheten. Er det dem? Min gode mann, sa jeg, og lo så tårene rant. Dere tar en fregatt med flere hundre mann fra England til Ranter Bay og møter en enbeint mann i sin beste alder, og så spør de hvem han er. Jeg må være sikker i min sak. Sikker på hva? Sikker på at jeg er rett person. Ja, det er klart, sa jeg og lo igjen, til stor forvirring for offiseren. Hvordan ville det ta seg ut om de dukket opp hos Trelawney og banden hans med en stakkars dævel som ikke har noe med saken å gjøre? Trelawney? Utbrøt offiseren. Kjenner de ham? Ja, sa jeg. Vi foretok en reise sammen, han og jeg. Jeg laget maten hans, hvis jeg ikke husker feil, men fikk aldri anledning til å betale tilbake. Ja, da er de altså Long John Silver, Barbecue, nettopp kaptein. Eller hva det nå det er. Det er jeg, hverken mer eller mindre, til deres tjenestesør, som de sikkert forstår. Han så på meg, ikke uten å kaste noen blikk omkring seg. Jeg har ordre. Ja, takk, det har jeg allerede hørt. Men hvordan, det skulle jeg like å vite. Dere vil ha meg levende, forstår jeg.
Det er det eneste som duger for herrene i Bristol.» Offiseren kom ikke på noe annet enn å nikke taktfast. «Det blir ikke så enkelt som dere har tenkt», sa jeg til ham. «Dere kan ikke skyte på meg, i tilfelle en av kulene skulle treffe. Dere kan ikke bombardere klippen min, for taket kunne ramle ned og drepe meg. Dere er nødt til å komme løpende alle sammen på en gang, slik at dem jeg ikke rekker å drepe kan overmanne meg. Men er det verdt det? Det kommer til å bli et blodbad, min herre. Med messingkanonen der, som aldri blir overopphetet, vil jeg kunne drepe 50 mann før dere når inn til meg. Er det virkelig verdt det?» spør jeg. «Jeg har mine ordrer», gjentok offiseren da. «Er det alt de har å si? Prøv å tenke etter selv. Det pleier å gå hvis man først bestemmer seg for det.» Men offiseren klappet igjen som en musling. «Hva er det som er galt med ham?» spurte jeg meg. Så skjønte jeg. Han var redd, skremt fra sans og samling, hverken mer eller mindre. Ikke så rart det, hvis man tenker etter. Han hadde selvfølgelig hørt den ene skrekkhistorien verre enn den andre om min ringe person, og innbilde seg vel at jeg hadde et helt kompani med blodtørstige pirater gjemt i buskene. Han ventet å få en kule i ryggen når som helst. Jacks berserkgang hadde jo dessuten gjort sitt. «Jeg er alene», sa jeg. «Alene?» Han stirret vantro på meg. «Ja», sa jeg. «Alene som Gud Fader i himmelen. Mannskap og rottene har forlatt skibet, og det er bare meg tilbake.» «Bare», begynte offiseren, og fikk samtidig litt farge tilbake i ansiktet. «Bare jeg, ja», avbrøt jeg ham. «Jeg vet hva de tenker, at da kan det ikke være noen kunst å slå kloen i meg. En eneste mann mot 150, det kan da ikke være noen sak», sier de. «Men stopp en halv, min herre», sier jeg. «Husk at dere skal ta meg levende, og at jeg håndterer den kanonen der like bra som en hvilken som helst kanoner i den kongelige flotten. Ja, til og med bedre. Jeg holder fortsatt på at jeg kan ta knekken på 50 av deres menn. Og ikke engang da kan dere være sikre på å ta meg levende. Jeg kan jo sette meg en kule for pannen. Tror de ikke jeg ville klare det? Jeg ser at de tviler. Da må de ha klart for dem at jeg er en gammel mann. Det synkende skipet. Det er meg, det. Innbiller de dem at jeg vil la meg bli lagt i jern og tilbringe 6 måneder under dekk, bare for å bli fremstilt for en dommer og deretter bli hengt som en hund? Offiseren så tvilrådig på meg. Ikke fordi han var redd lenger, men fordi han endelig var begynt å tenke etter. «Det er mitt tips», sa jeg. «Jeg slakter 50 av deres rødmussede marinesoldater, og går deretter heden ved egen hjelp. Steindød. Et lik som ikke vil kunne oppbevares så lenge at det kan henges opp til allmenn beskuelse i Bristol. Hva sier de til det?» «Hva vil de?» spurte han, motvillig og hissig, men ikke uinteressert. «Gjør en handel», sa jeg. «Jeg er ikke til salgs», lød svaret. «Nei, jeg tenkte meg nesten det. Jeg antar at de har fått en skikkelig hyre for å påta dem dette oppdraget, og at de ble valgt ut fordi de er ubestikkelige, siden de skulle ha med meg å gjøre. Nei, jeg har ikke tenkt å prøve på å kjøpe dem. Jeg kjenner igjen en mann med prinsippen, og jeg ser han, så sant jeg heter Silver. Bli med inn, så skal jeg vise dem noe. Ja, de behøver ikke være redd. Jeg er alene og har ikke tenkt å falle dem i ryggen.»
Som sagt, de har alt å vinne og ingenting å tape på en overenskomst med meg. Levende får de meg ikke med. Den saken er klar. Men jeg kan tilby noe annet som er minst like verdifullt. Ja, faktisk mer enn dette ynkelige livet som jeg har igjen. Han tvilte fortsatt, men fulgte meg likevel inn. Han sperret øynene opp på hvitt gap da han fikk se all rikdommen min, spesielt alle steinene som lå spredd utover skrivepulten min. Tilfeldigvis falt en solstråle akkurat da ned på bordet og fikk steinene til å funkle som det de var, for ingenting kan sammenlignes med den dype glittringen og skjelvingen fra edelsteiner. De angrer vel ikke? Spurte jeg spøkefullt. Offiseren ristet på hodet. Hvis vi blir enige, fortsatte jeg, så kan de ta med dem det som er igjen av dette når jeg er død. For meg spiller det ingen rolle likevel. Jeg la merke til begjæret som lyste i øynene hans. Men her, sa jeg og pekte på papirhaugen som tronet på bordet mitt. Her er det jeg gjerne vil vise dem. Han så uforstående på meg, som om jeg ikke var riktig ved mine fulle fem. Særlig snakkesalig var han ikke denne hans majestets pliktoppfyllende tjener. Kanskje han bare var redd for å falle for fristelsen og gjeter. Disse arkene, forklarte jeg, sikkert ikke uten en porsjon stolthet tross alt, for det hadde vært et helt lite helvete å få dem ferdig. Disse arkene inneholder mitt liv. Den sanne historien om Long John Silver, kalt Barbecue. Nå ser jeg ikke så forskreket ut. Jeg kan både skrive og lese. Hvordan tror de ellers at jeg i sin tid kunne lure så mange opp i stry? De har selvfølgelig lest epistelen til den unge Hawkins. For å få kjennskap til hva slags monster et sånt, som kan kalles menneskehetens fiende, de ble sendt ut for å bringe hjem. Det var krystallklart og opplagt at offiseren nå ikke visste hverken ut eller inn. Men nikke kunne han i alle fall. Jeg overrasker dem, ikke sant? Jeg er ikke den de hadde ventet å møte. Nei vel, det er ikke så rart. Når alt kommer til alt og sluttregningen er oppgjort, som jeg pleier å si. Den John Silver som de vil ha tak i, ligger der på bordet. Slik er det. Skjønt det er vanskelig å fatte. Ham går det minsant ikke an å henge i en galge, slik som meg. Men bortsett fra det kan han alt mulig annet. Han kan stilles for retten og dømmes, ikke til døden, men til glemselen. Og det er en straff så god som noen. Dette tilbyr jeg altså i stedet for meg. Og det er slett ikke noe dårlig bytte, spør de meg. De får med dem et helt liv. Fra begynnelse til slutt, med alle ugjerningene og velgjerningene mine, svart på hvitt, uten unnskyldninger og forsøk på å vri seg unna, akkurat slik det foregikk, rett opp og ned. Hva for noe? Utbrøt offiseren. Et liv, sa jeg. Kjøtt og blod. I stedet for et tomt og gissen skrog som mitt. Dette er jeg klar til å overgi dem. Trelawney og folk som han vil ha Long John Silver levende. Vær så god, sier jeg. Der ligger han. For evig og alltid, hvis noen ønsker det. Jeg vil at de tar ham med tilbake. Gir ham til unge Jim Hawkins. Så kan han lese det og avgjøre John Silvers videre skjebne og eventyr. Men kvittering på at jeg har mottatt John Silvers liv, det vil jeg ha. Det skal skrives inn i loggboken,
og bevitnes av meg og dem selv. Til gjengjeld lover jeg ikke å ta med 50, eller deromkring, av marinesoldatene deres i graven. Ja, det er et generøst tilbud. Det kan jeg ikke, innvendte offiseren, sta som en muldyr, dum som en kalv og blind som en høne. Forstår de ingenting, skrek jeg til ham. De får ikke meg levende med til Bristol uansett hva som skjer. De må sove og spise, sa offiseren selvsikkert. De kan ikke holde ut i all evighet. Det har jeg for faen ikke tenkt heller. Kom, skal jeg vise dem noe interessant. Jeg hinket ut på gårdsplassen med offiseren på slep. Se her, sa jeg, og pekte på en lunte som stakk opp av et rør i jorden. Som soldat må de vel i det minste vite hvordan en lunte ser ut. Denne leder rett ned til et kruttkammer som sikkert rommer 100 ganger mer krutt enn hva dere har ombord på fregatten. Såpass vett har de vel at de kan forestille dem hva som vil skje hvis jeg tenner på. Hele denne jævla klippen vi står på vil bli sprengt i luften. Begriper de det? For å vise at jeg mente alvor, tente jeg en fyrstikk og holdt den en tomme fra lunten. Svetteperlene brøt frem på pannen til offiseren. Jeg tenkte meg nesten det, sa jeg. Tente lunten, lot den brenne en tomme eller to, før jeg slukket den. Offiseren var blitt stiv som en pinne, bortsett fra knærne hans som skalv, uten at han, til min store glede, klarte å gjøre noe med det. De behøver ikke å skamme dem, sa jeg. De er ikke den første som har hatt problemer med John Silver. Men de kan prise dem lykkelig over at de fortsatt lever. Hvis de spiller kortene deres riktig, da kan de ikke bare fortsette å leve. De kan også komme hjem med æren i behold. Og det, min herre, det er det ikke mange som har hatt med meg å gjøre, som har kunnet. Hva sier de? Det virket som han gispet etter luft en gang eller to. Jeg må snakke med skipets kaptein, sa han. Gjør det, sa jeg og dunket ham kameratslig i ryggen. Kapteinen er jo nødt til å låne ut loggboken sin, og glem nå ikke å fortelle om at alt som finnes her oppe kan dere slå kloen i så snart jeg er død og begravet. Dere får en dag på dere, men dere gjør klokt i å gi meg et svar senest en time før skumringen. Hvis jeg skal skyte ihjel 50 mann, vil jeg helst se hva jeg gjør. En ting til. De har kanskje lagt merke til at det bare finnes en smal sti opp hit. Forklar kapteinen at ett eneste skudd fra min 12-punner, ladd med hagl og skrap, er nok til å drepe et halvt dusin eller flere, og at jeg rekker å lade om før neste rekke dukker opp. Be ham tenke seg godt om etter at han med god samvittighet kan velge ut et dusin av mennene sine, som han med sikkerhet mener har gjort seg fortjent til å dø. Marineoffiseren snudde seg uten et ord og gikk sin vei, full av forundring, må man anta, hvis han i det hele tatt hadde tatt til fornuft. Risikoen var at han var så lamslått og såret i sin stolthet at han fullstendig holdt opp å tenke, og det hadde han opplagt anlegg for. Men det gikk ikke mer enn et par timer før han kom tilbake, mens han viftet med det hvite flagget sitt og med loggboken under armen. Han sa fremdeles ikke et ord. Å være nødt til å stryke flagg for en slik som meg krenket selvfølgelig alt han holdt hellig her i livet. Jeg åpnet loggboken og skrev: «Har herved mottatt ombord Long John Silver den eventyrlige og sannferdige beretningen om mitt frie liv og levnet som lykkejeger og menneskehetens fiende. For å frakte den til Bristol
og overlevere den til Jim Hawkins, Esquire. Offiseren skrev under så det sprutet, og jeg bevitnet navnetrekket hans med mine egne syrlige kruseduller. «I morgen», sa jeg, «kan de komme opp og hente papirene, inklusiv slutten. Jeg har noen få ord jeg vil legge til.» Offiseren klappet loggboken igjen. «Tro nå bare ikke», avsluttet jeg, «at dere kan overraske meg i natt. Kanonen er ladd. Jeg kommer til å tenne fakler, og det er ikke noe galt med hørselen min. Og for all del, glem ikke lunten.» Sjansen for det var imidlertid liten, etter utseende hans å dømme. «Hå, opp med humøret», sa jeg. «John Silver, levende eller død, er jo ikke alt her i livet.» Dermed var jeg alene, og jeg satte meg for å avslutte min saga. Jeg er den eneste som er igjen, egentlig. At jeg måtte slutte på denne måten, burde jeg altså ha forstått for lenge siden. Livet mitt var en åpen loggbok, men leste jeg noensinne i den før det var for sent? Nei vel. Alene altså, inntil døden skiller meg fra livet. Det var vel prisen, antar jeg, som måtte betales i denne verden for å kunne ha ryggen fri. «Slapp du dyrt eller billig?» spør dere. «Skal man le eller gråte?» «Faen vet. Sørge over det mens jeg levde, det gjorde jeg i alle fall ikke. Og nå er det nok i seneste laget å holde refs og rettergang. Men man kan kanskje spørre seg om ikke frihet og ensomhet går hånd i hånd, slik denne verden ser ut, hvis man vil være menneske. Ikke fordi jeg led. Jeg rakk så å si å leve, helt til slutten, før jeg merket det. Men såpass har jeg forstått at ensomhet er den eneste synden her på jorden, og den eneste rette straffen for slike som meg. Den, så, ja, og muligens bare den, er verre enn døden. Men angre? Nei, selv jeg har vel litt stolthet i kroppen. Og angre? For hvem da? Jeg lovet aldri noen noe. Ikke meg selv heller. Til døden skilte oss. Jeg inngikk aldri ekteskap med resten av menneskeheten, og ble riktig nok fienden deres. Ja, jeg var ikke engang gift med meg selv. Jeg overlevde likevel ustraffet, som man ser. Og hvem skal jeg takke for det, om ikke meg selv? At Gud skulle hatt sin allmektige finger med i spillet, ville vel være å håpe for mye. Men hvis jeg skulle ønske meg noe på denne siden av graven, så måtte det være at jeg blir tatt imot i himmelen. Tenk å få se ansiktsuttrykkene til de rettroende og alle kapteinene av Guds nåde, når jeg plutselig dukket opp. Levd har jeg. Såpass er sikkert. Så sant jeg heter John Silver, kalt Long, kalt Barbecue. Selv om det ikke holdt helt frem, og kanskje ikke var så mye å skryte av. På den andre side har jeg gjort hva jeg kunne for å overleve meg selv. Det var sannelig ikke det som var meningen, men jeg hadde jo ingen anelse om hva det ville si å skrive om et liv som mitt. I morgen kommer en prinsippfast offiser og henter denne John Silver. Hvordan blir Silvers liv etter dette, hvis han i det hele tatt får et? Sant å si interesserer det meg ikke.
men at han kommer til å gå hen og bli et forbilde for marinesoldater, prester og sjøkapteiner, det er faen steike meg ikke mulig. Hva gjenstår det da å si? Jeg gjorde så godt jeg kunne, fra begynnelsen til slutten. Jeg var meg selv som den jeg ble, og dermed basta. Jeg hadde en renneløkke om halsen, men ryggen holdt jeg fri, spør dere meg. Leveres til admiralitetet. Sir, jeg skriver dette brevet til dem i all hast for å underrette dem om utgangen på den ekspedisjonen jeg ble satt til å lede, med det mål å arrestere piraten John Silver og føre ham til England for å få sin rettmessige straff. Den offisielle rapporten må vente ytterligere noen dager til fartøyet er ved kai i London. Dette brev sendes altså med kurier fra Plymouth. Dessverre er jeg nødt til å meddele at det ikke var mulig å hjemføre nevnte Silver levende. Jeg kan dog overbringe den gledelige melding at han med absolutt sikkerhet er død, og at verden således er befridd fra en av menneskehetens verste fiender. I og med dette finnes det all grunn til å tro at pirateriet er utryddet for overskuelig tid fremover. Uten en slik som John Silver til å forlede sjømenn til å bli det de kalte lykkejegere, kommer det til å bli enklere å stanse videre utvikling i den retning. Før John Silver døde, overlot han til meg personlig et manuskript som inneholder en etter min bedømmelse fullstendig redegjørelse for hans eget skjendige liv. Han ba meg overlate dette til Jim Hawkins Esquire, som, hvilket de kanskje erindrer, var den som åpnet våre øyne for muligheten for å finne og straffe John Silver. Jeg lot naturligvis Jim Hawkins forstå at han ikke fritt kunne disponere over Silvers redegjørelse uten å konsultere admiralitetet, og denne henstilling sa han seg villig til å respektere. Etter å ha lest den omtalte redegjørelsen under hjemreisen, vil jeg i all beskjedenhet antyde at den ikke offentliggjøres uten betydelige rettelser. Den kan sikkert utmerket vel tjene som et avskrekkende eksempel for vår ungdom, men den inneholder også flere for nasjonen graverende avsnitt, blant annet den pinlige historien om guvernør Warrender på Charles Fort i Kinsale og sjøkapteinens tilsidesettelse av reglementet i forholdet til kvinnelige slaver. I tillegg til dette kommer det irriterende faktum at John Silver ikke viser det minste tegn på anger når det gjelder hans syndige og forbryderske liv. Tvert imot synes han å hevde at hans liv var det eneste rette og riktige for en slik som ham, og han endte jo dessuten sine dager som en velholden mann, forskanset i sin festning, omgitt av slaver som han hadde kjøpt fri. Slikt er det naturligvis ikke sunt for noen å lese, særlig ikke ettersom Silver selv hevder å ha levd et fritt liv i stedet for et forbrydersk. Det er bare å beklage dypt at vi ikke kunne straffe ham som han fortjente, henge ham i kjetting til allmenn beskuelse mens han levde. Jeg mente imidlertid at jeg ikke hadde noe valg. For det første ble vi overrasket av en hel bevæpnet tropp av hans pirater midt på natten, og mistet 14 mann før vi med stort mot lyktes å slå dem tilbake. Silver anfører i sitt skrift at angrepet var en eneste manns verk, men hva annet kan man forvente av en løgner og bedrager som han? For det annet truet Silver med å drepe 50 av våre marinesoldater, og deretter ta liv av seg selv dersom vi stormet hans festning. At han mente alvor og var fullt ut kapabel til begge deler, hersker det ingen tvil om. Mens vi forhandlet, tente han til og med lunten til sitt kruttlager og slukket den først i siste øyeblikk i mitt påsyn. At min bedømmelse av situasjonen og Silvers sinnstilstand var riktig, ble senere bekreftet med all ønskelig tydelighet.
etter at jeg hadde tatt imot hans redegjørelse og blitt gjenforenet med soldatene, hørtes en kraftig eksplosjon da Silver sprengte seg selv og sin klippe der han forskanset seg i små biter. To av våre menn ble drept av nedfallende klippeblokker, og flere fikk lettere skader. Dessverre ble svært lite gjenfunnet av Silvers under et helt liv oppsamlede tyvegods, formodentlig neppe tilstrekkelig til å dekke ekspedisjonsutgifter. Den profitt som Sir Trelawney stilte i utsikt uteble altså. Jeg vedlegger det brev som John Silver stilet til Jim Hawkins. Allerede av det fremgår det med all ønskelig tydelighet at Silvers redegjørelse bør behandles med all tenkelig diskresjon, og muligens hemmeligstemples i overensstemmelse med paragrafen om trussel mot rikets sikkerhet. Med vennlige og respektfulle hilsener, kaptein William Cunningham. Leveres til Jim Hawkins. Jim, jeg overleverer og betror deg disse sidene. De er, må man kunne si, loggboken min. På mine gamle dager underholdt jeg meg selv med å minnes, som oldingen og en gang gjør, og skrive ned hvordan det var å være John Silver. Hvis jeg har et ønske før jeg dør, Jim, så er det at du leser disse sidene. Jeg vet at jeg i slike øyne som dine ikke var Guds beste barn, men jeg var tross alt et slags menneske og en god skipskamerat. Jeg reddet livet ditt, det husker du nok. Jeg forlanger ikke at du til gjengjeld skal redde livet mitt, slik det er nedtegnet på disse arkene. Men jeg ber deg om ikke å gjøre slutt på det eneste livet John Silver hadde. Legg ham i forvaring på et sikkert sted. En dag, kanskje, kommer det til å finnes en eller annen som trenger å vite at han virkelig fantes og var et menneske, tross alt. Da har han i alle fall ikke levd forgjeves, som så mange andre, til ingen nytte. Det er mitt siste ønske. John Silver. Postscriptum. Ethvert litterært verk er delvis forfatterens eget, og for en stor del lånte fjær. Jeg ønsker derfor å takke følgende personer for deres velvilje, men ufrivillige hjelp. Uten dem ville denne boken vært rene, skjære fiksjonen. Løgnhalser, Daniel Defoe, Robert Louis Stevenson, Sven Delblanc, Gabriel Garcia Marquez, Albert Camus, William Golding, René Char, Dostojevski, R.F. Delderfield, John Goldsmith, Patrick O'Brien, Tobias Smollett, C.M. Bennett, Henry Fielding, Machiavelli, Den hellige ånd. Sannferdige personer. Captain Johnson, alias Daniel Defoe, Excubelin, Torkel Hansen, Michel Lebrun, Markus Redeker, Gerard A. Jäger, Gilles Lapouge, David Mitchell, William Dampier, Kåre Lauring, James Sutherland, Yves Bergauf, Janne Flyghet, Thomas Anderberg, Erland Holmström. De som fremdeles helst ikke vil tro at virkeligheten kan overgå diktningen, vil kanskje være interessert i å vite at følgende
blant mye annet og etter alt å dømme, er i overensstemmelse med sannheten. Edward Englands senere skjebne, frøken Verenders tragiske giftemål og endelikt, Buchanernes, matelotage og hustrudeling, det blindede fartøyet Rodør, prestenes behandling av slavene på øya St. Thomas, Defos løgner, bedragerier og pirathistorier, de svartes fikserte melankoli, feltskjærens munnåpner, Taylors forkrøblede hender, indianerne fra Moskitokysten som seilte med lykkejegerne, dommer Jeffreys på Angel Pub, kapteiner av Guds nådes tyranni, unntatt Snellgrev, den nydøpte slaven med avhugde hender og føtter, som skrev til misjonen og takket for å ha blitt frelst, kaptein Ricketts og Skinners fryktelig og brå død ombord på Fancy, Roger Ball, som prøvde å sprenge seg i luften, bannlysningen av kvinner ombord på piratskip, kaptein Macras opptur og fall, Matthews straffeekspedisjon for å hente Plantin hjem til galgen, kapteinenes reaksjoner på Snellgrevs bok om slavehandelen, Sakalava-folkets ukuelighet, bokutvalget i Snellgrevs skipsbibliotek, Svartskjeggs lek med pistolene på bekostning av Israel Hands, den spanske soldaten og indianeren som stakk hverandre ihjel, villsvinene som spiste aprikoser og fikk velsmakende kjøtt, Silvers tunnel gjennom Old Head og Kinsale, øya St. Marie på Madagaskar som piratenes kortvarige paradis, etc., etc., etc. En særskilt takk rettes til piratene Thomas Roberts, John Kane og William Davison. Hvis synsbekjennelser ved sin forestående hengning er blitt gjengitt uforkortet, hvis man da kan stole på at Daniel Defoe i sin General History of the Pirates har vært tro mot originalen. En takk rettes til slutt til alle sjømenn. Hvis helvetes liv må overgå enhver forstand som bare har litt menneskelighet i seg. Uten disse sjøfolkene, på hvis døde kropper den moderne velstand er bygget, ville aldri denne boken eller Long John Silver sett dagens lys.